Hjertelig velkommen her i den, nå er det tredje søndag i advent, og det blir hyggelig med juletider også. Og vi har selvfølgelig studio direkte, og det er kanalen som aldri slumrer, ikke sover, våken 24 timer i døgnet på det 19. året, og det er fantastisk. Og vi fryder oss i det at vi får lov til å være på TV og spre de nye gode nyhetene om Jesus Kristus. Amen. Han som vi snart skal feire fødselsdagen til. Amen. Og takk og lov og pris, så er han ikke en liten baby lenger, men vi minnes den dagen han kom til jorden, for det var en fantastisk dag hvor englene sang, og de frydet seg, og de jublet, og de sa ære være Gud i det høyeste og fred på jord blant mennesker som har Guds velbehag. Og det må vi ikke glemme, at det er fred på jorden for mennesker som har Guds velbehag. Og hvordan kan du få Guds velbehag? Guds velbehag, jo, det får vi når vi bryter fiendeskapet med Gud. Når vi ydmyker oss, og så sier vi, Jesus, jeg tror på deg. Jeg tror du ble sendt på denne jorden for å frelse meg. Og jeg tror at du er Guds sønn som døde for meg. I kjærlighet kom du ned. Du som var Gud, du som var uendelig stor. Du hadde din bolig i himmelen, og så kom du ned til denne arme jorda, som var full av synd på grunn av Satan, som hadde overtatt makta på grunn av Adam og Evas synda. Og du var villig til å bli lide all pine, og leve et liv som et vanlig menneske, og betjene mennesker i kjærlighet, og bare bli ydmyka, håna, forakta, forkasta, sveket, torturert på det mest seriøse, hata, elska, pint og døde, oppå et kors. Altså, braste, vet du! Det er fullbrakt, sa han. Og det brast, og det ble jo et mørke, og det ble jordskjelv i det han døde. Så bare rysta jorden, for det var Guds egen sønn. Det var ikke noe vanlig menneske som døde. Det var Guds sæd som hadde tatt bolig i Maria. Det var ikke noe vanlig menneske. Han ble som et menneske, men han var ikke 100% menneske, fordi Gud var hans far, ikke en mann. Og det ble bråk, og det ble jordskjelv, og de døde sto opp, store. Døde hellige gikk opp i Jerusalem, og de gikk rundt. Og antageligvis så var det også en blodmåne den natta, så jeg kan tenke deg det mest dramatiske, det hellige i teppet inn til det aller helligste, det revna. Det var totalt kaos i Jerusalem, det var totalt kaos i Israel, det var totalt. Og jeg kan tenke meg en sånn frykt og en sånn redsel. Men det kommer en ny Herrens dag. Og Herren kommer tilbake. Og han skal hente sine. Og da må du være med. For det blir også veldig dramatisk. Fordi når de er borte, når han henter sine hellige. Amen. Og den lampa, det er de som han henter sine jomfruer. De som har olje på lampa. De hellige som har olje på lampa, ikke fordi de er så hellige i seg selv, men fordi det er Jesus som helliggjør, det er den hellige ånd som helliggjør, at du har sagt ja til Jesus, at du tror at hans blod som blir utøst der på Golgata, renser deg fra all synd, så du blir hvitere enn snø. Amen, så du holder deg nær til han, så står det at når vi holder oss nær til han, så skal han holde oss nær til seg. Vi følger hans vei og går på den veien som han sier, dette er veien, gå på den. Og så går vi på den, og så følger vi etter han med blikket festet på Jesus, troens opphavsmann og troens fullender. Amen. Peter, vet du, han så Jesus. Amen. De kom på vannet, og så, de var på vannet, og så de plutselig en som kom. Åh, er det et spøkelse? Vet du, de trodde på spøkelser, de gikk sammen med Jesus, levende Jesus, og da hadde de mett av flere tusen og tegn og underskjedde. Og så kom Jesus gående på vann, og så sa de, her det er spøkelser, så sa han, frykt ikke, det er meg, sånn. Kom ut her og gå til meg.
Og Peter han trodde, så han bare hoppet ut av båten, og så gikk han. Og så vet du hva jeg tror, som jeg har tenkt på? Det at det står at han tvilte. Men vet du hva som jeg tror så? Jeg tror at hadde Peter vært alene i båten og bare sett på Jesus. Men jeg sikker på at han kjente at de dirret av skrekk der ute, de som satt i båten, for de var fulle av frykt. Hvorfor gikk de ikke? Nei, fordi de trodde ikke. De kunne ikke tro. Peter, han gjenkjente stemmen til Jesus. Han visste det var Jesus. Mens jeg tror det at de andre ikke trodde, for hadde de trodd, så hadde de jo gått. Og det er veldig mye av det livet handler om. Det er å tro på hans ord. Tro på Bibelens ord. Tro på det som blir talt oss. Og når vi tror, så tar vi det mot i hjertet vårt. Og derfor det spirer og gro. Plutselig så bare kjenner du, og så altså klikker troen sammen med den hellige ånd og bekreftelsen, og så bærer det frukt i hjertene våre. Og så kjenner vi at vi har samfunn med han. Amen, at han er ikke, det er ikke noen vi må streve oss, vi må ikke slite oss, vi må ikke dra oss i håret, vi må ikke pine oss, vi må ikke plage oss, vi må ikke liksom følge noen lov, vi må ikke be flere ritualer, vi må ikke be så og så mange ganger om dagen, men det er en relasjon fra hjertet vårt til hjertet til Gud. Amen, og tilbake. Og da er det så lett å følge han. Noen ganger så er det selvfølgelig tøft, fordi kjøttet vårt, ånden og kjøttet strider imot hverandre, fordi kjøttet vårt, det vil ikke tjene Gud, det er trassig som en treåring, som en gjenstridig tenåring, det bare gjør opprør mot alt. Men så er det det da, altså hvis vi leser, og så kjenner vi Guds kjærlighet bare drar oss. Amen. Og så drar det oss. Og derfor er det så viktig at vi har tid sammen med Gud. Amen. At du tar deg tid til å følge han. At du tar deg tid til å få ting i orden med han. Fordi plutselig så kommer det en Herrens dag med brak hvor han skal hente sine hjem. Amen. Og da ser han etter lyset. Er det lys på lampa? Og hva er det lyset? Jo, det er det lyset som skinner i hjertet vårt. Det er Jesus. Amen. Hvis du lever i bitterhet, hvis du lever i mangel på tilgivelse, hvis du lever i synd, hvis du bare har blåst i å følge Gud, og du bare liksom har gått ut og lever i dine lyster, og du fester, og du herjer, og du blåser i alt, så forvent ikke at du blir med. Vet du hva? Vi har glemt Guds frykt. Vi har glemt at det faktisk finnes et ord. Amen. Så la oss bare igjen søke Jesus. Det er liksom ikke korona som er Herre, men det er Jesus Kristus som er Herre. Det er ikke synd som er Herre. Det er ikke Satan som er Herre. Men det er Jesus Kristus. Til evig tid skal han regjere. Så gi livet ditt til han nå. Ja, men vent ikke om du har uoppgjorte ting. Ja, men forlik deg med Jesus. Jesus står sånn og sier, kom til meg alle som strever og har tungt å bære. Om du er full av sinne, hat, bitterhet, så si, jeg er så full av sinne, jeg er så full av hat, jeg er full av frustrasjon, men jeg kommer til deg likevel, Jesus, og nå kaster jeg det på deg. Gjør det, for at han kan ta alt. Om du kanskje er liksom full av nåler og stikk, og du er narkoman, og du klarer ikke å slutte, så sier du noe, bare gi deg nålestikk, jeg gir deg all dopen min, jeg gir deg alkohol, jeg gir deg alle pornobladene, eller pornovideoer, eller hva du enn holder på med, alle liksom syke ting, kanskje du må se bare på mord og grusomheter og elendigheter, og du er helt fortært av liksom, du kjenner at du nesten er blodtørstig og har lyst til å kanskje drepe noen også, fordi du sitter bare og ser på det. Men vet du hva? Jesus kan rense deg også, men da må du si ja til han. Og vent ikke til i morgen. Gjør det nå. Amen. For du vet aldri når natten kommer, og det er over med ditt liv. Det vet ingen av oss. Ingen av oss kjenner tiden for det. Kanskje plutselig noen hater oss. Plutselig skal noen drepe oss. Vi kjenner ingenting. Vi vet ingenting. Sykdom, bilulykker. Jeg er ikke ute etter å lage liksom tragedier.
men vi kjenner ikke dagen. Vi vet ikke hva som står på. Amen, og derfor det så viktig at vi tilgir alle som har gjort oss vondt. Og når Jesus kan få komme inn, så plutselig, og få rense oss fra det, så plutselig så ser vi det på en helt annen måte også. Og så kan han fylle oss med sin sanne fred. Er ikke det fantastisk? Amen. Så, vi skal vi be en frelsesbønn sammen for deg som ikke har gjort det, eller du kjenner at du har frafallen. Himmelske far, jeg bekjenner mine synder for deg. Himmelske far, jeg bekjenner mine synder for deg. Ditt ord sier at du elsker meg som jeg er, og at jeg får komme som jeg er. Ditt ord sier at du elsker meg som jeg er, og at jeg får komme som jeg er. At jeg ikke kan gjøre noe fra eller til selv. At jeg ikke kan gjøre noe fra eller til selv. Så jeg bare kommer her med all min skrøpelighet framfor deg. Så jeg kommer her med all min skrøpelighet framfor deg. Tilgi meg alt det jeg har gjort urett. Tilgi meg alt jeg har gjort urett. Vask meg med ditt blod, Jesus. Vask meg med ditt blod, Jesus. Flytt inn i hjertet mitt og lys det opp. Flytt inn i hjertet mitt og lys det opp. Og lys det opp. Så jeg kan få bli ditt barn. Så jeg kan få bli ditt barn. Helligånd, jeg ber om at du bare fyller meg. Så jeg kan bli en ny skapning i Jesus Kristus og se ditt rike Gud. Helligånd, jeg ber om at du fyller meg, så jeg kan bli en ny skapning i Kristus Jesus. Amen. Døp meg i den hellige ånd. Døp meg i den hellige ånd. Til fornyelse av sinn, av hjerte og kraft. Amen, med vitnesbyrd med å tale i andre tunger. Med vitnesbyrd om å tale i andre tunger. Amen, i Jesu navn. Så ring til noen, bekjenn deg for noen at du har bedt denne bønnen. Og så tilgir jeg alle som har gjort meg ondt, og jeg ber om at bitterhet skal gå fra meg, hat skal gå fra meg, sinne skal gå fra meg, mangel på forsoning, hovmod, stolthet, arroganse skal gå fra meg. Takk for at du skaper i meg et ydmykt hjerte, Gud, så jeg kan ta imot din rettledning. Amen. Det er veien å gå. Da blir vi lykkelige, da har vi fred, og så holder vi oss nær til han, og så får vi en lengsel etter å lese Guds ord, som så er så spennende. Amen. Det er jo bare helt fantastisk. Amen, og det er egentlig enkelt. Og vi har herlig gjest her i kveld, vi har herlige gjester, vi har Pastor Koli fra Albania, han er her, han har vært på Visjon Sverige, han er inne med på hver reise hjem, han kommer her nå etterpå. Og så har jeg vært og gjort et intervju med Per-Iva Vinnes, som har vært med Veronica og meg på TV noen ganger nå i de siste søndagene. Han dro på en reise rundt og hadde møter, profetiske møter, og ble koronasyk. Og vi skal høre hvordan det gikk, og han ville dele det. Så det har vi et intervju med han med det. Og så har jeg Veronica Sandaker med meg etterpå det, og vi skal også være med og be for deg og betjene deg. Amen. Så hold deg sammen med oss. Amen. Det blir en herlig kveld. Men det er en ting jeg bare har lyst til å lese i Guds ord. Og det, amen, det er historien om Elisha som helbreder Naaman. Og jeg vil se. Når Naaman, det står i 2. kongebok 5. Når Naaman, den syriske kongens hærfører, hadde meget å si hos sin herre, og var høyt aktet, for herren hadde gitt Syria seier ved hans hjelp. Han var en veldig stridsmann, men spedalsk. Syrerne hadde en gang gjort et herjetog og bortført en liten pike som fange fra Israels land. Hun tjente nå hos Naamans kone. Han sa til sin frue, bare min herre var hos profeten i Samaria, da skulle han bli fri fra spedalskheten.
Naaman gikk inn til sin herre og fortalte han det og sa, «Så så piken fra Israels land sagt.» Da sa kongen i Syria, «Dra dit, så vil jeg sende et brev til Israels konge.» Han dro ned sted og tok med seg 10 talenter sølv og 6000 sekel gull og 10 festkledninger. Han ga brevet til den israelske konge, og i den sto det, «Når nå dette brevet kommer til deg, så vil du se at jeg har sendt min tjener Naaman til deg for at du skal fri ham fra hans spedalskhet.» Da Israels konge hadde lest brevet, flerret han klærne sine og sa, «Er jeg Gud, så jeg kan ta liv og gi liv, siden han sender bud til meg og vil at jeg skal fri en mann fra hans spedalskhet. Nå ser det vel tydelig at han vil ha et påskudd til å gå i krig mot meg.» Men da Guds mann Elisa hørte at Israels konge hadde flerret klærne sine, sendte han bud til kongen og sa, «Hvorfor har du revet i stykker klærne dine? La han komme til meg. Så skal han kjenne at det er en profet i Israel.» Så kom Naaman med sine hester og sin vogn og stanset ved døren til Elisas hus. Og Elisa sendte et bud ut til han og sa, «Gå og bad deg 7 ganger i Jordan», sa profeten. «Så skal ditt kjøtt bli frist igjen, og du skal bli ren.» Så skal vi se om kjøttet til Naaman var klar for å bare gjøre det og adlyde. Da ble Naaman vred og dro bort og sa, «Jeg tenkte at han ville komme ut til meg og stå fram og påkalle Herren sin Guds navn og føre hånden fram og tilbake over det syke stedet og ta bort spedalskheten.» Altså, han hadde sine egne tanker om hvordan det skulle skje. «For er ikke elvene ved Damaskus, Abana og Parpar bedre enn alle Israels vann? Kunne jeg ikke ha badet meg i dem og blitt ren?» Og han vendte om og dro bort i vrede. Skjøttet hans, altså, irritert, arrogant for det han skulle, for det var liksom ydmykende, rett og slett. Men tjenerne hans trådde fram og talte til ham og sa, «Min far, dersom profeten hadde bedt deg gjøre noe vanskelig, ville du da ikke ha gjort det? Hvor mye mer når han bare sier til deg, ba deg, så skal du bli ren.» Så dro han ned og dukket seg 7 ganger i Jordan, slik Guds mann hadde sagt. Og hans kjøtt ble frist som på en liten gutt, og han ble ren. Da vendte han tilbake til Guds mann med hele følget sitt, og da han kom dit, sto han framfor han og sa, «Nå vet jeg at det ikke er noen Gud på hele jorden uten Israel, så ta nå imot en gave fra din tjener.» Nå skal ikke jeg lese mer. Amen. For det som er poenget, det er at det, når Gud sier et ord, han mener det, akkurat som han la ordet i sin profets munn, at han skulle gå og bade 7 ganger i elva. Noe så enkelt. Men det er ofte det. Er vi villige til å gjøre det enkle? Er vi villige til å lyde som et lite barn? Er vi villige til å gjøre det han sier? Så vil du bli ren. Så vil du bli fri. Amen. Hør etter hva Guds ord sier. Amen. Om du trenger å løse deg fra ting, amen, du vet det er noe du trenger å gjøre, men du vil ikke gjøre det. Du er sta, du er egen, men du har det skikkelig tøft, fordi du er egentlig arrogant, stolt og sta, men du vil ikke ydmyke deg. Og sånn var det også. Han måtte, det tok han gjorde det til slutt. Men vet du hvor lett det er når vi bare sier, «Nei, nå gjør jeg din vilje, amen», og så blir det så bra. Da skal vi få litt musikk, amen, og så hører du hva Herren taler til deg, og hva han taler først og fremst, ikke bare til deg, men gjennom sitt ord. For det er gjennom hans ord han taler, og noen ganger så bekrefter han dette ordet på innsida av oss, til oss spesielt. Nå skal vi få prise hans navn med Anders Skarpsno, og så får vi pastor Koli på besøk. Da var jeg faktisk så heldig at jeg traff med denne herlige lovsangen her til Anders Skarpsno, at det var en av yndlingslovsangene til min første gjest i kveld. Og det er jo så hyggelig, pastor Koli fra Albania. Ja, og skåder.
Hyggelig for meg å være med, Inger. Ja, du har jo, du kom jo hit, du var jo med oss på julemøte I går. Men før det så har du vært I Sverige? Ja, jeg har vært I Sverige hele uka. På TV-visjonen Sverige? På TV-visjonen Sverige, og mens dere har hatt innsamling til julepakker her for Moldova, så hadde vi innsamling til julepakker der for Albania. Ja. Og det var en stor velsignelse. Og så var jeg I Göteborg, og så tenkte jeg, når jeg såpass nære Norge, så må jeg være med ikke sant, på julemøte og komme hit og hilse på dere og være med I Visjonskirken I dag. Og så bra. Ja, og det fikk du gjort også. Du fikk preka I dag. For den som ikke har sett det, så kan du gå inn og så se det igjen. Klikke inn og så se prekene di. Ja. Ja, men det jo herlig. Jeg tenker på det, Koli, for det litt gøy da, for jeg, Jan og jeg, vi var jo der sammen først. Altså, da, Jan hadde jo allerede vært der før. Men det var første gangen min, og det er første og eneste gangen jeg har vært der. Jeg har liksom ikke passet og vært med siden, dessverre, men det kommer sikkert plutselig en dag. Ja, sikkert. Men da var du 17 år, husker jeg. Og det var jo så merkelig med den der unge albanske gutten som, du hadde jo ikke vært I Norge engang, og som snakket da norsk. Ja, det, I hvert fall da hadde jeg vært veldig få ganger. Eller du hadde kanskje vært en gang eller to? Ja, to, ja. Det kan være, ja. Jeg husker ikke helt det, men ja. Ja. Ja da. Ja da, men det jo som jeg sier at min, altså min evne til å snakke norsk, den ikke koblet på fakta at jeg har vært I Norge eller bodd Nei. I Norge. Det jo litt sånn som han politimann på Gardermoen som ville ikke slippe meg inn, for han kunne ikke tro at jeg ikke hadde bodd I Norge og snakket så flytende norsk. Liksom. Det var liksom helt uforståelig for meg. Okay, så han hadde ikke lyst til å slippe deg inn? Nei, jeg ble jo, du har kanskje ikke hørt den historien, Nei. Men jeg ble jo stanset. Ja. Og holdt nesten I 2 timer der, og de stilte jo all slags mulige spørsmål. Og han sier jo det at, ja, men hva kommer det at du ikke, altså, hva kommer det at du ikke har bodd I Norge? Du ikke født her, du ikke oppvokst her, du har aldri jobbet her, og så snakker du flytende norsk. Så sier jeg at du skjønner det, at det en hellig ånd, sier jeg. Og da stirrer han på meg sånn, og så sier han, ikke sant, sånn. Så han trodde jeg tullet. Og jeg var helt alvorlig. Jeg helt alvorlig. Så da ble han jo veldig seriøs. Å ja. Så jeg vitnet for han og sa, du skjønner at jeg pastor I en menighet I Albania som ble startet av en norsk kvinne, misjonær, som kom til Albania I 1992. Ja. Og Herren har gitt meg det norske språket I gave, og han stier, det bra sånn. Ok, ja, men hvor skal du nå? Så jeg måtte forklare han. Hvor jeg skulle, og de ikke sant, prøvde å spore alt mulig, og til slutt så finner de ingenting. Så han kom ut, og da hadde jo 2 timer gått, og sier, nei, alt I orden, da kan du bare gå videre. Gå videre, så jeg har ikke tenkt meg noen stand. Skal du være her sånn? Nei, men du må jo forklare meg hva som skjer, så jeg. Hvorfor, altså, hva står der om meg som skaper mistanke eller noe sånt? Nei, egentlig ingenting, sånn, men det vel bare det at du snakker flytende norsk, og så har du aldri bodd her. Men du helt seriøs? Ja, sånn. Ja, men du kan ikke mene det, så jeg trodde det var en fordel å si at jeg snakket norsk. Jo da, sånn. Jo, jeg tror ikke jeg tør å snakke norsk noe mer når jeg kommer hit, så. Hvis jeg I hvert fall, ikke hvis jeg skal bli stående på grensa I flere timer. Så det var jo litt fint da, men... Du fikk vittne for han. Det ble til et vittnesbyrd. Ja, men ikke sånn. Han ble jo helt sånn... Han går jo hjem og tenker, den hellige ånd, altså, hva dette her? Han trodde jeg tullet først, men jeg begynte virkelig å forklare for han. Da skjønte han at jeg var virkelig alvorlig på det. Mm. Og da gikk det en stund, og så var det, ja, men det er greit. Liksom, han ville ikke kommentere det noe. Så... Men jeg sier jo det jo ikke, altså, jeg sier jo det jo ingenting jeg kan for dette. Og jeg skal ikke virke, jeg ønsker ikke å virke overåndelig og sånn for dem som kjenner meg her
Visjon Norge vet det, altså, men sannheten er at det er bare Herren som skal ha all ære for det. Mm. Jeg kan ingenting for det der. Ja. Jeg har aldri i mitt liv strevd et eneste gang for å lære et eneste ord på norsk. Aldri prøvd å sette meg ned og lese det en gang. Og jeg kan både snakke og lese og skrive. Men jeg vet jo, jeg har jo, jeg vet, et annet tilfelle også, hun var misjonær, hun var fra Estland og var misjonær i Russland, ja, for en norsk misjonær, og også som Jan samarbeidet mye med før da. Mm. Og hun lærte seg norsk ved alle disse nordmennene som kom på misjonsturer, og denne norske misjonæren. Og hun også, på en bemerkelse så er det vi snakket veldig rent norsk da. Mm. Ikke sant? Sånn som du på en måte gjør da, at det er veldig, ja, godt, så du tenker liksom, er det mulig å snakke, ja, så godt norsk? Men hun sa også det at det bare, hun opplevde det var Herren. Ja, og altså folk spør meg, ja, men hvordan fungerer det? Så sier jeg, jeg vet ikke, jeg har faktisk prøvd å tenke på det selv mange ganger, hvordan fungerer det? Og det bare, jeg kan ikke forklare det. Det eneste jeg vet er at det bare kommer meg naturlig. Det er bare sånn det er. For meg, i hvert fall, det husker jeg, det bare gjorde veldig inntrykk, ikke sant? Med under, altså, den der unge gutten som gikk der og snakket, du snakket så bra norsk allerede den gang. Ja da, det var jo, altså, det var jo i 1997, ja, så skulle jeg følge, det ble jo sivilkrig hos oss, og da hadde vi noen norske på besøk. Og jeg skulle følge dem til havnbyen Dures for at de kunne komme seg over til Italia med båt og så videre med fly til Norge, for da all flyvninger ble stanset. Og når jeg kom dit, så var det en norsk firma som hadde en båt som het i den tiden La Vikinga. Så når vi kom inn på det kontoret, og han var jo norsk, han eieren der, så han snakket med oss, og så sier han til henne som jobbet der at ok, to billetter til disse gutta over til Italia. Billetter da? Så jeg skal ikke ha noen billetter, bare han. Jo, har du ikke tenkt deg hjem, sånn til meg? Hjem, så jeg bor her, ja. Jo, men jeg mener hjem til Norge, sånn. Ja, men jeg bor ikke i Norge, så. Ja, men du skal vel tilbake til Norge, sånn. Jeg skal ikke tilbake noen sted. Jeg skal tilbake til byen min, så. Jo, men er du albaner, sånn? Ja, er det helt sant, sånn? Ja, så han ble veldig overrasket nå. Ja, det er veldig morsomt. Men du vet, til å begynne med så forstod ikke jeg meningen med det. Ikke sant? For jeg fikk dette første gang når jeg kom til Norge i 1992. Og i den tiden hadde ikke jeg noen peiling på hva Gud hadde fremfor meg. Og liksom hvilket plan han hadde med livet mitt, og norsken og den koblingen der. Jeg hadde ingen peiling i den tiden at Gud ville en dag bruke det for at jeg skulle sitte her sammen med deg, ja, og vitne om dette, og snakke, ja, om Guds gjerninger både i Albania og Norge og så videre. Og at jeg skal liksom stå i en norsk menighet og preke Guds ord på norsk. Hadde noen sagt det til meg den gangen, så hadde jeg aldri i livet trodd det. Jeg husker jo min far sa til meg, vet du, at kunne ikke du lære deg et annet språk? Liksom, hva skal du med norsk? Det er jo ingen som snakker norsk sånn ellers. Ja, noe sånt, ja, det er et sånn lite land. Ja, så han mente jeg skulle ha lært meg noe engelsk og sånn. Ja. Så sa jeg, men det er jo ikke jeg som har valgt å lære det. Så, men det gikk lenge før jeg forsto virkelig at Herren hadde foresett noe, og det var derfor at han ga meg dette. Før han skapte deg i mors liv, så var det der planlagt. Sikkert. Det er jo helt utrolig, egentlig, å tenke på. Absolutt. Og nå er du her, du har fått være med, og du kan få være velsignelse, og vi kan få lov å være med og hjelpe til, fordi i Albania er det en annen type nød enn i Norge. Ja. Det er en praktisk, veldig liksom, fattigdom, og og det er jo godt at vi kan få lov til å være til velsignelse, både til Moldova og til Albania, og at Visjon Sverige også er med, mm, og kunne bruke, altså, veldig ikke bra, sant? Så det er veldig flott, altså. Det er veldig bra. Det er helt fantastisk, og jeg mener, det er jo enormt, fordi jeg tenker jo litt sånn at selvfølgelig kan man jo kommunisere også gjennom andre språk, men det er jo helt annerledes når jeg kan
ikke sant, sitte her og sitte i studio på Vision Sverige og snakke et språk som alle forstår, og jeg forstår det. Men i tillegg til det, så er det noe annet også. Jeg må jo si det, jeg sa det til deg litt før her, at fordi jeg har vært koblet så lenge med Norge, så føler jeg også en kjærlighet for denne nasjonen. Altså, jeg føler en tilhørighet på en måte, egentlig. Ja. Du er litt altså, norsk allikevel. Ja, jeg er det. Det er helt sant. Altså. Det er liksom, Norge føler jeg er mitt neste hjem. Men så er jo Unni, hun er jo på en måte din åndelige mor. Absolutt. Hun har jo reist deg opp. Jeg tenker på Gud sendte denne dama som tross alt, hun var jo egentlig syk og hadde, sånn, hva heter det, fibromyalgi. Fibromyalgi og migrene og alt. Ja, og fantastisk altså. Ja. Det er jo helt utrolig. Og for meg tenker jeg, den der unge, jeg snakket norsk, ikke sant? Og plutselig så også, altså å se også, hvilken gudsmann du har blitt da, ikke sant? Altså, jo, men altså, virkelig står i tro, står i det der nede, og det er jo også tøft, men vi kan få litt musikk, og så skal vi få høre mer om det også. Amen, da var det full klaff igjen, Colly. Du sier, ja, men den sangen også, det er datteren min favoritt. Men så sier du, forteller du historien bak den sangen, fortell det til seerne, for det er ikke sikkert de vet. Ja, det er jo en fantastisk historie, fordi hvis ikke jeg sier feil, de som synger og skrev den sangen, det er et ektepar. De som sang der, begge to. Og denne sangen fikk han i en tragisk situasjon, hvor jeg husker ikke om det var deres sønn eller datter som lå for døden. Og han er helt fortvilet og ber til Gud, og plutselig så kommer den hellige ånd over han, og han får denne lovsangen i sitt hjerte, så han begynner å synge den. Og det blir til seier, vet du. Han blir reddet og fullstendig helbredet. Så det er jo helt fantastisk å høre det vitnesbyrdet. Det er jo en del år siden jeg har hørt det nå, men jeg husker det. Men for oss, vet du, det er jo vår lille datter, hun er jo 2 år. Men det er i hvert fall minst 1 år som hun er helt fissert på den sangen her. Det er liksom bare den hun vil høre, og det er bare den hun synger hele tiden. På engelsk. På engelsk, ja. På engelsk. Ja, ja, ja. Hva heter datteren din? Katja. Katja, ja. Så hun er bare så det bordet. Hun driver allerede, det er jo på en måte, dette her er ikke, det er jo en lovsang, men det er jo også en virkelig proklamasjonssang, altså. Du kjenner deg så kraftig. Det har jo vært virkelig til, faktisk, det er helt utrolig hvordan Gud bruker en liten jente til å oppmuntre våre hjerter. For jeg tror det er mange her på TV-kanalen som vet at vi har hatt en del utfordringer med henne og hennes helse. Og det at hun synger det har gitt oss en sånn styrke og oppmuntring. Mm-hmm. Når vi har vært med henne rundt på sykehus og så videre, det har vært helt fantastisk. Så Gud har egentlig lagt denne lille seiersjangen, altså at hun skal til å kjempe da, med den. Ja. Med den, at det er liksom et våpen, det at hun priser henne at hun har lagt det. Og nå går det bra. Ja, altså vi må jo hele tiden monitorere utviklingen med hennes helsesituasjon. Så først så var det jo snakk om at det måtte gjøres en veldig rask inngrep. En stor operasjon som de snakket om. Og nå sier de at vi må vente. Vi må bare vente, fordi det kan hende at vi ikke løser problemet med operasjonen. Og at det kan hende, sier legen, at dette vil gå bra etter hvert med utviklingen. Amen. Men vi har bedt, så det fosser. Og vi står på og ber fortsatt. Og jeg er virkelig takknemlig for alle som jeg vet har vært med og ber for henne. Og fantastisk, ja. Så vi har lagt dette i Guds hender og stoler på at Herren leder oss videre til hennes beste. Mm.
Men det også er jo for så vidt et bønnesvar at legen sier at dette kan kanskje løse seg likevel uten det er helt operasjon. Fantastisk. For det beste er jo alltid uten operasjon. Det er helt fantastisk, og det er et stort bønnesvar for oss, fordi vår stor bekymring var også hvordan kan man gå inn i operasjonssalen med en så liten baby. Ja. Ikke sant? Det er jo, alt er jo så smått og så tynt når de er så små. Mm. Så for oss så har det vært virkelig et bønnesvar at, at så langt så har ikke hun behøvd å bli operert. Og, hun synger denne sangen. Ja. Og det er jo veldig sterkt også da, i og med at den, det var en liten baby som ble redda. Ja, det blir jo så levende for oss. Da, så det blir jo virkelig connecta. Ja. Så det er fantastisk å høre. Da tror vi det at det går til seier. Det går til seier, vet du. Men ja, ellers, hvordan er det? Jo, det er jo veldig mange bra ting som skjer, selv om man må jo si det at vi lever i veldig utfordrende tider. Mm. For hele verden sånn sett, og Albania har jo virkelig fått kjenne det veldig hardt. Spesielt denne koronasituasjonen og pandemien. Men likevel så ser vi at folk blir frelst og tar imot Jesus midt opp i alt dette. Og folk blir helbredet og satt fri og blir møtt ifra Herren. Og så vi takker Gud for alt det som skjer. Og vi står på i Jesu navn. Ja. Ja. Vi må jo det, vi kan ikke bare... Man kan ikke gi opp. Neida. Da har man tapt. Neida, og det, du vet, det er klart, jeg pleier å si det at vanskelige omstendigheter er jo de beste omstendighetene tilpassende for mirakler. Ja. Så jeg tror ikke vi skal se som kristne med negative øynene vanskelige omstendigheter, selv om det er ikke morsomt, det er ikke moro. Det er klart, det er ikke fint å liksom leve i frykt og usikkerhet og store utfordringer. Og spesielt sånn som vi møter der nede, hvor du ser mennesker som lider nød og fattigdom og har virkelig ingen håp for fremtiden. Det er klart, det er ikke noe bra, og det er ikke enkelt. Hva skjer, hvordan er det å komme på sykehus, for eksempel, hvis du får korona, veldig mange trenger jo det, hvordan, er det betalt, får man hjelp? Hvor man det er jo tragisk, vet du, det er jo en tragedie. Det var her i sommer en turistpar som hadde kommet fra Holland, og kona hadde blitt smittet, så hun havna på sykehuset i Tirana, og han tenkte ikke sånn, ikke sånn, han bare sendte henne på sykehuset. Så han tenkte, hun får vel den hjelpen hun skal ha der. Og 3 dager etter så hadde han kommet inn der med makt, for de ville ikke slippe han inn så han kunne hilse på kona en gang, eller se henne fra avstand, hverken med kledning, beskyttelseskledning eller noe på. Han kom ut inn der, vet du, så ble han jo helt sjokkert. Og han kom ut i tårer og desperat og sa, dette er jo verre enn Afrika. Jeg mener, dette er jo helt forferdelig, sa han. Jeg kan ikke forlate min kone inn der, og jeg skjønner ikke at albanere lever i disse forhold, og han var helt sjokkert. Han gikk ut på alle TV-kanaler, så han sendte bud på den hollandske ambassaden og ville liksom få henne ut derfra og sende henne til Holland. Så det ble skikkelig stor sak ut av det. Yeah. Jeg tenkte, ja, der hører du litt... Kanskje det kunne hjelpe litt at det kommer opp i lyset? Ja, ikke sant? Men saken er jo at noen må gjøre noe med tingene. Mm. Og det er klart, problemet er at regjeringen klager på at ikke de har penger, og de gjør så godt de kan med det de har for å forbedre helsesystemet. Og så er det jo sånn at det er jo... stort inkompetanse, fordi det er utrolig mange leger som reiser ut av landet og bare forlater landet. Altså lærere, leger, alle. Dyktige folk. Dyktige folk som de reiser. De reiser.
De ser ingen framtid i landet lenger. De har ingen håp om at det vil bli noe bedre. Og det er faktisk en stor plage for vår samfunn, det der. Og som menigheter, det er faktisk noe av det som virkelig skaper stor frustrasjon for oss også. Fordi vi når ut til mennesker, mennesker blir frelst, og jeg tenker spesielt på ungdommer som blir frelst, tar imot Jesus, fantastiske, fine, enormt potensiale for Guds rike, som bare reiser ut av landet, for de har ingen inntekt, de har ingen mulighet til å leve i landet. Så de blir nødt, og jeg skjønner dem veldig godt. De vil bygge en framtid, de vil starte en familie, ikke sant? Det er jo, alle mennesker på tross av alt fortjener et normalt liv. Mm. Så det er virkelig en stor plage som vi ber til Gud skal, at han skal liksom virkelig sette sin hånd og stanse den eksodusen der, altså. Det er ikke bra. Bare i de to siste årene så er det over 300 000 albanere som har forlatt landet. Og når du tenker på at Albania er et lite land med ikke sånn 2,8-2,9 innbyggere, og så har du 300 000 som forlater landet i løpet av to år. Det er kanskje de mest ressurssterke også. Jo, men ikke sant, allikevel. Ja. Jeg mener, det er jo enorme tall. Jeg mener, hvis det fortsetter sånn, så betyr det at i løpet av fem år så har du ingen som bor i landet lenger. Ja, det jo. Og det er jo det som skjer. Jeg mener, vi har jo lærere i menigheten som har måttet sluttet jobben sin, fordi klasserommene til disse lærerne, det er ingen elever lenger, spesielt ut på landsbygda. En hel klasse, altså flere klasser i landsbygda, som er helt tomme for elever, for de har reist ut av landet. Så det er helt utrolig. Det er helt utrolig. Da lider dere, det skjer også det samme i menigheten også, da, i en viss grad. Ja, det gjør jo det, vet du. Vi har jo mange som har reist ut, spesielt i de siste to årene, og denne pandemien har jo skapt, selvfølgelig, vi var jo allerede i store utfordringer fra før, og så kommer pandemien, og det har skapt virkelig en sånn skikkelig håpløshet nå. Nå er det liksom, nå ser det helt mørkt ut, nå er det liksom... Ja. Så. Og så er selvfølgelig, nå skal vi snart gå til en pause, men jeg tenker på at folk ser jo denne situasjonen med syke, de blir jo så redde for å kanskje trenge hjelp til sykehus der også, eller? Man tør ikke. Altså, jeg fikk korona, og jeg visste at hvis jeg gikk på sykehuset, så hadde det gått gærent. Det er større fare for at du dør på sykehuset. Absolutt. Det er ingen tvil om det. Du blir bare glemt der. Du får ikke den betjeningen du skal ha. Altså, min onkel, han ble smittet, og uheldigvis så prøvde vi å behandle han hjemme, men hans surstoffnivå gikk så lavt at de maskinene som vi kunne som vi hadde rentet for å hjelpe hjemme, de var ikke sterke nok, så han måtte ha virkelig sterk oksygen, altså syrstoff, på sykehuset. Mm. Og, så vi ble på en måte nødt til å sende han inn der. Men når han kom inn der, så fikk vi en lang liste, og alt måtte kjøpes inn. Alle medisiner, all behandling måtte kjøpes til han. All mat, han skulle spise alt. Og det skulle sendes inn, for du fikk ikke komme til. Så det var noen som skulle komme ut, en person som du aner ikke hvem er, for de er jo kledd ut som ufoer, ikke sant? Og du skal liksom lemne dette i hendene på dem, og du skal stole på at de da fører det videre til pasienten, og det kommer jo aldri dit så langt. Vi kommer tilbake til det. Det er ganske... Jeg tror vi har mye å takke for her i Norge. Det er ikke noe å lure på i gang. Vi skal ha en liten pause, og så blir Koli med oss en liten tur ut i neste balk. Ja, da går vi litt tilbake til det Pastor Koli du slapp på, og det var jo dette her. Skrekk og gru, egentlig, tenker vi. Altså,
får noen tilstander, men hva, jeg tenker på, altså på sykehuset, altså du blir syk og får hjelp, men hvordan er det med folk? Vil folk vaksinere seg? Hvordan er det? Får de vaksiner? Er det... Ja, til å begynne med fikk vi jo ikke. Det var jo, ikke sant, det var jo bare de rike land som fikk først, og det var jo ikke sånn krise om å fordele den vaksinen overalt, og men nå har vi jo fått mer og mer, og folk vaksinerer seg, men det er klart, fordi det er mye skeptisisme hos myndighetene, altså i forhold til helsevesenet, så er det også litt sånn skeptisisme, ikke sånn som, ikke på grunn av overbevisninger, men mer skeptisisme mot myndighetene og sånn, er dette noe, hva er det dere sprøyter i oss, liksom? Er det vann, eller er det noe troverdig? Ja. Er det bare noe falskt, ikke sant? Ja. Men ikke på grunn av troskonsepter, men jeg tror nok det er en god del som vaksinerer seg nå. Men så er det jo også mange som har blitt smittet og har gjennomgått covid, og mange har dødd. Mange mennesker har dødd. De får jo ikke noe særlig hjelp på sykehuset da. Nei, sånn nei, så det er jo, altså det er jo et under. Overlever man, så er det fordi Gud hjalp deg, og fordi du var kanskje heldig at du hadde en legekobling som kunne behandle deg hjemme og så videre. Og, men jeg leste jo her om dagen at Albania var en av de få land i verden som gikk, som det sto, som går i møte covid med de mest primitive midlene som finnes. Og det er klart, det er jo veldig trist, ikke sant? Fordi det er ikke det at vi er midt i junglen, men vi er midt i Europa. Ja. Og det er ikke sånn at ingen ser oss, hører oss, eller vi er så langt unna at ingen kan gjøre noe for oss. Men uheldigvis så lever vi i en veldig urettferdig verden, og uheldigvis så ser de fleste på sin egen interesse og bryr seg om sine egne problemer, og så tenker de, ok, ja, ja, de får bare ordne seg selv. Mm. Og regjeringen, de klager for at de ikke har penger. Jeg mener, de har jo et gjeld som vi ikke kommer til å betale tilbake på 100 år, tror jeg. Mm. Og det samme skjer jo. Så hadde det ikke vært for albanere som bor i utlandet, som sender en fast støtte til familiene sine hver måned, så tror jeg at mange mennesker hadde virkelig, altså, litteralt sultet seg ihjel. Så da er det ikke bare negativt heller at de reiser på en måte, for da hjelper de som er tilbake. Det er jo den eneste redningen, men det er jo negativt. Veldig trist for landet. Ja, fordi det, ikke sant? Mm. Det, til slutt så ender jo at det er bare eldre som bor i landet. Ja, men jeg tenker på at du har jo også hatt korona. Ja. Hvordan gikk det? Hvordan, du var jo der nede, eller var du her? Nei, jeg var der. Jeg var der, og ja, det har vært virkelig tøft. Jeg hadde det ingen lett, det var ingen lett opplevelse. Var du vaksinert da? Eller nei, var jeg vaksinert? Var ikke vaksinert. Det var jo i den tiden hvor vaksinen, altså jeg ble jo smittet, og hvor vaksinen enda ikke hadde kommet. Så, så jeg har jo blitt vaksinert etterpå og sånn, men... Det var jo umulig å unngå, vet du. Mm. Jeg er hele tiden i kontakt med mennesker, og så det var... Hva tenker du sånn som her er det jo mange som ikke vil ta, som er veldig imot vaksine. Hva tenker du om det? Ja, og jeg har jo hatt en del mennesker som skriver meg både fra her og der, og liksom... lurer på hva de skal gjøre. Skal jeg ta den vaksinen, liksom? Og er det... dyres merke og det ene og det andre. Og jeg må jo si det at selvfølgelig så er dette en personlig avgjørelse for alle. Jeg mener, og når jeg sier det, så mener jeg da at ingen bør tvinge noen til å gjøre noen ting. Nei. Men det er en ting som bekymrer meg mest, og det er at inkompetente mennesker som har ingen kjennskap eller kunnskap i faget, snakker og uttaler seg med kompetanse om ting som de har ingen peiling om, det mener jeg er virkelig feil. Altså, og det mener jeg, de menneskene, de skal vi i hvert fall ikke høre på.
For en ting er om det er en spesialist som snakker om det, han vet hva som finnes i den vaksinen og så videre, og han sier dette er sånn og sånn, fordi han har det som fag, og studerer, og han er, kan være en professor og så videre, det er en ting. Men jeg hører så mange som bare snakker om hva de har hørt fra de som har hørt noen som har hørt, og skaper en sånn frykt som er totalt unødvendig, og en sånn tvilsomhet som gjør at da mange mennesker ikke tar den vaksinen, for de blir så skeptiske, og det er jo fullstendig lov å bli skeptisk. Jeg mener, jeg også er skeptisk den selv, men jeg kan ikke si med sikkerhet og trygghet at nei, dette er feil å ta. Og personlig finner jeg ingen bibelsk base som sier at dette er dyrets merke. Fordi det er to gjenkjennelsestegn på dyrets merke, og det er at det første er at folk kommer til å være klar over hva de blir tilbudt. Mm. Så det blir et valg om du vil gå og akseptere det eller ikke, og du vet at det er dyrets merke. Og det andre er at om vi blir stemplet med dyrets merke uten at vi vet det, så kommer ikke Gud til å holde oss skyldig for noe som vi ikke gjør med vilje. Mm. Så det vil si, om jeg velger å ta dyrets merke med vilje fordi jeg vil ha det, da er jeg skyldig. Men om jeg får dyrets merke for jeg ikke visste at det var det, da er jeg i hvert fall ikke skyldig. Nei, og det kommer ikke til å skje, for det kommer til å være en, det står, ja. Ja, altså, det er klart, jeg vet at det er forskjellige meninger om dette, og disse er kanskje temaer som er litt sånn delikate. Men jeg kan i hvert fall si det, jeg tror ikke det er dyrets merke. Nei. Og jeg tror at selvfølgelig alle må vurdere det selv. Så jeg sier ikke til noen, ta vaksine eller ikke ta vaksine. Det er noe de må vurdere selv. Men i hvert fall ikke lytt til folk som ikke har kompetanser om ting, og snakker med kompetanser om ting som de ikke aner om. Det er feil. For det ser jeg har kostet livet til noen, og det er veldig trist. Det er bare så trist. Men jeg tenker på at du kunne jo ikke kommet hit hvis du ikke hadde tatt vaksine. Nei, og det er klart. Det er jo selvfølgelig et argument, men jeg mener selvfølgelig, om jeg visste at det var dyrets merke, så hadde jeg vært villig til å offre både å komme hit og dra dit og så videre for dette. Ja. Men dette er det ingen bevis på. Ja. Så det å snakke med en sånn kompetanse om ting som på tross av alt, mange flere 100 000 kristne rundt omkring i verden som har studert og som studerer og er ikke bare hvem som helst, tar den vaksinen og mener den er ikke farlig, da må vi liksom litt bremse litt ned og roe oss ned og tenke oss litt om. Og selvfølgelig forstår jeg det. Jeg mener, jeg forstår det. Men jeg kan jo bare si det, at hvis de vil smitte oss, eller hvis de vil styre oss eller kontrollere oss, så kan de gjøre det på mange måter. Uansett. Jeg mener, folk får medisiner og tabletter hver dag. Det er bare å sette disse kodene eller hva de vil overalt. De trenger ikke å sette nødvendigvis en sprøyte på oss for å gjøre det. Så, og vi vet jo det at vaksiner gjennom hele historien, så langt de har eksistert, de har jo gjort mye bra, men så har de gjort også en del skader. Og det er jo fordi mennesker på tross av alt er veldig begrenset i deres kunnskap. Altså, det er bare sånn det er. Men likevel, når du tenker på hvor mange sykdommer og pandemier som egentlig ikke lenger i dag er en dødsfallproblem over mange land i verden bare på grunn av vaksinene, så må man jo si at det er selvfølgelig veldig bra. Jeg mener, før døde jo folk som fluer ut av ingenting, bare på grunn av veldig små ting, eller små i forhold til det som er i dag. Mm. Så ja, vi skal være forsiktige og skeptiske. Men jeg tenker, vi tar jo mye, det er samme som, altså vi skal ikke gå over på det, men det er bare det samme som, før så hadde man jo mye mer hull i tennene, men fordi man har fluor i tankerummen, så passer det på tennene.
beskytter tennene. Men så sier man, men fluor er jo gift for kroppen. Mm. Så det er jo mange ting vi tar i oss, og så tenker vi ikke. Og jeg tenker bare, men det som, at vi har fred i det vi gjør. Men et dyrets merke, det står at vi kan ikke kjøpe og selge uten å ha dyrets merke. Så det er jo en bevisst ting. Dit er vi jo ikke kommet ennå, selv om det kanskje ikke er så veldig lenge til. Men, det er klart, og det skal vi selvfølgelig, altså vi bør ikke kommentere eller argumentere rundt det, om dette er en av de tegnene som fører til det og så videre, men det har vi jo også mange kristne før oss, flere hundre år før oss, sagt om forskjellige ting som kom opp. Men når du først sier det, før jeg slipper deg da, for da tenker jeg, for det er jo mange ting. Vi skal ha et intervju med Priva som har vært igjennom, som ble syk, har vært igjennom, ligge der i respirator, rett og slett. Det kommer etterpå, og hva han tenker om det. Men det jeg tenker på, at vi er så opptatt av denne vaksina, men jeg tenker også krangle kristne, de er nesten sånn at ikke man er på talefot fordi, i Norge, fordi man er de som er for og de som er imot, og man skjeller hverandre ut nesten. Og så tenker jeg, ja, men det tenker jeg er jo egentlig veldig barnslig, fordi det er jo ikke det som er evangeliet. Men en annen ting som jeg tenker på, som jeg synes er mye mer skremmende, og det er jo å tenke på at 5G-nettet, det er jo noe som kommer fra Kina, det jo, som de utvikler, og som virkelig tar kontroll. Og jeg husker jeg hørte en preken med Benny Hinn, ikke sant? Dette er jo så sterkt at det, altså hvis, ikke sant, det står at dyr skal jo også kunne være, ikke sant, til å nå ut over hele verden, at det nettet, altså hvis du da vil nå ta over og bare gå inn på enhver telefon, et hvert internetsystem, så kan man tale. Ikke sant? Så kan man tale til alle mennesker. Man kan bare, i det øyeblikket 5G-nettet er der, så er det så sterkt at det kan nå. Det er jo veldig skummelt. Og en annen ting som, for oss, hvis vi virkelig skal være, altså, ikke sant? Altså, vi er opptatt av den vaksinen som kanskje, altså, ja, som gjør at man på en måte, det er jo frykt og hele verden, man er jo på verden til å ta kontroll over verden, men det er jo så mange andre ting. Altså, dette her, alle ting, du leverer ut personnummeret ditt hver gang du skal betale noe på nett, altså du må si det til folk, altså telefonene tar opp ting, de tar opp bilder av deg, de tar opp jeg mener, ikke sant, altså vi kan jo bli helt vanvittige hvis vi tenker på hvilken tid vi faktisk lever i, samtidig som vi også vet at det er den som også har makt over. Det er jo også stjernekrig egentlig, for det er jo i satellittverden at den store krigen, vi tenker nå på fysiske våpen og sånn, men den som styrer satellittene da, som styrer all informasjon som tross alt ligger i de satellittene, om de er gode eller onde den dagen, det er de onde som bare vi utnytter mennesker som over det, så er jo også, da kan vi heller ikke kjøpe og selge uten dyrets merke. Ja, og jeg tror det er klart det er mange ting som kan sies om dette her, og selvfølgelig vil ikke jeg gå inn. Nå skal jeg slippe deg snart, ja. Men jeg tror at det er en ting vi må være klar over, at når man snakker om menneskelige rettigheter og frihet og det ene og det andre, det er jo den største konspirasjonsteorien som kan finnes. For denne verden har aldri kjent menneskenes frihet. Det har aldri vært menneskenes frihet og rettigheter i denne verden. Efter at man falt i synd, så har det aldri vært frihet til å velge fri valg i menneskenes historie. Så det er bare en innbildning som det er bare noe vi ikke må bare prøve å innbilde oss. Men som vi har i Kristus, der har vi en frihet. Det er den eneste friheten vi har. Mm. Og du ser jo det USA, altså det landet, demokratiets land og friheten og menneskerettighetens land, som i dag, altså de som sto for det og proklamerte det, de tvinger folk. Plutselig så er alle rettigheter som de selv prekte helt til nå, ikke gyldig eller gjelder ikke lenger. Jo, hvorfor? For vi har et ekstraordinært tilstand nå, ikke sant? Så alt det der, det er bare tull. Ligner det på det landet du vokste opp i, Albania, som var totalt diktaturstyrt? Ja,
det som skjer med korona. Ja, og vi blir tvunget, om vi vil, med vilje eller med uten vilje, ting og tang hver dag, ja, som vi tror til og med ofte vi må ha. Og derfor så, jeg tror vi, jeg vil bare si det, at vi må i hvert fall ikke komme så langt at vi skaper fiendskap eller uvennskap mellom hverandre på grunn av dette, for det er i hvert fall ikke Guds vilje. Mm. Og det er veldig viktig at vi virkelig respekterer hverandre, elsker hverandre og ber for hverandre. Og selvfølgelig, vi har en bekymring om dette, det tror jeg alle har. Jeg tror både de som tar vaksinen og de som ikke tar vaksinen har en bekymring rundt det. Men alle må ta en avgjørelse til syvende og sist, en personlig avgjørelse, og derfor så må vi ikke gå over den streken der, ja, og bare legge alt i Guds hender og elske hverandre. Det. Gjøre det vi har tro for, som vi kjenner fred for. Absolutt. Ikke sant? Det er ofte, for Guds rike består ikke i mat og drikke, men i rettferdighet, fred og glede. Absolutt. I den hellige ånd. Og når vi kjenner fred og glede i en avgjørelse, så tror vi at Herren er i det. Absolutt. Tusen takk for at du kom, Koli. Det er et voldsomt tema. Ingen har svaret, men vi får holde oss til Jesus. Ja. Men det er greit å snakke om det likevel, og høre hvordan det er fra et annet land. Og nå skal vi også bare få et vitnesbyrd med å høre hvordan Per Ivar Vinnes har opplevd denne saken, som jeg var og gjorde et intervju med her i formiddag. Og så må du ha en god tur tilbake. Tusen og takk. Ha god jul med... Ønsker deg god jul til deg og dine. Og god jul til dere og alle i Visjon Norges familien. Og hjertelig takk for alt det som dere har vært med og gitt til Albania gjennom dette året, og den støtten vi har fått. Det betyr enormt for oss, og Gud velsigne dere alle i rikelig mål tilbake. Takk. Takk. Ja, Per Ivar, du har vært igjennom... En skikkelig tøff tid. Det kan jo man si det har vært. Ja. I disse dager så er det jo mange som går gjennom tøffe tider. Ja. Spesielt nå med forskjellige pandemier og korona-19, etc. Så har jeg jo akkurat vært igjennom en sånn tørn, da, kan du si. Mm-hmm. Det er ikke så mange dagene siden. Du dro, vi hadde deg på TV. Vi var jo sammen. Ja. Du fortalte du skulle jo da... reise på en sånn turné, altså med profetiske møter fra Trondheim og nedover, og på den veien så ble du smittet. Det ble jeg, absolutt. Så det var jo noe som ikke ble meg informert sånn med en gang. Så jeg kom jo først til Bergen. Da hadde jeg hatt også denne smittingen kanskje 3-4 dager. Og så... fikk jeg da en telefon fra kommunelegen fra Sunnmøre, som da fortalte at det hadde vært et lokalt utbrudd. Og da var jeg i Bergen, heldigvis ferdig, så kjører jeg hjem. Dagen etterpå så drar jeg og smittesjekker meg, og så blir jeg sengeliggende og ligger noen dager. Temperaturen den normaliserer seg, og så blir det slik at jeg må faktisk da bli hentet av ambulansen, og så var det etter en 3 timer rett inn i å bli inkubert da, hvor jeg var det i 6 døgn. Ja, så du tenkte på at du fikk respirator? Respirator, ja. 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 Og da lå du sånn i 3 døgn? 6 døgn. 6 døgn? Ja. Etter 3 døgn? Så. Nei, etter 3 timer. Ja, det var såpass lavt oksygenopptak, 80%. Ja. Så var det da selvfølgelig en del dager til der for å på en måte bli isolert, og så var det jo noen dager til. Men det som var fantastisk, synes jeg, det er jo egentlig Helse-Norge. Mm. Altså, det må jeg si er beundringsverdig. Altså, tenk deg det, 6 døgn. Jeg er jo ikke akkurat en liten engel, en stor sådan, kan man si. Og der kjemper de for en mann de ikke kjenner.
dag og natt, natt og dag. Altså, på med svære bekledninger. Ja, og jeg vet jo også, fordi vi har ei i familien som sier at de må snu der. Snu de som ligger i respirator hver tredje time, cirka. Og da noen ganger så må du opp til 7 stykker til for å klare å snu den personen frem og tilbake. Så det er jo et voldsomt arbeid som må gjøres. Ja. Og der gjør de dette her i 6 døgn. Ja. Og så kom jeg meg ut av det. Ja. Ikke alle gjør det. Jeg hadde da på en måte 3, kan du si, potensielt dødelige sykdommer. Covid-19, dobbeltsidig lungebetennelse og da et sånn streptokokkangrep. Nå er jeg ikke noe lege og sånn, så hvis noen er det, og jeg sier litt feil, så får det være så. Men i alle fall, så var det det som var situasjonen. Og så kom jeg da på medisin, og bare møte alle disse sykepleierne, omsorgen, vennligheten, og fra spesialister, leger. Mm. Altså, jeg har aldri opplevd så mye kjærlighet og omsorg, praktisk kjærlighet, hverdagshelter som jeg fikk de dagene som da totalt sett var vel for meg cirka 13 dager. Nå er det ikke mange dagene siden jeg kom hjem. Det er 2 dager siden jeg kom hjem fra sykehuset. Mm. Og bare tenke på fysioterapi og det liksom komme tilbake til å ta tilbake livet sitt, det er jo også en del av det hele da. Mm. Så jeg må takke først og fremst for Helse-Norge. Og, det kan vi virkelig takke Gud for. At det er jo et privilegium. Ja. Jeg fikk jo lov til det. Jeg hadde 2 dager på sykehuset, bare få litt oksygen. Så snudde det for meg da. Mm. Men så takknemlig. Du ser de bruker 5-7 minutter bare for å kle på seg. Alle disse draktene. De må være 2 personer. Hvis noen skal hente noe, så må det stå 1 ute som kan gå og hente disse tingene. Det er jo utrolig krevende. Og for dem å jobbe hele tiden med disse maskene på, så varmt og ubehagelig hele dagen. Så det er virkelig noe å takke Gud for. Det er for det. Og også som i det at du går i denne, på en måte, sånn som i min situasjon, så får du jo veldig mye type, kjemiske ting da. Mm. Så du blir jo liksom litt sånn hyper også. Mm. Så du kan si i etterkant på medisin, så er det jo ikke deg selv. Og det er jo også litt sånn sårbart å møte seg selv da. Som en som plutselig ser ting som ikke du vet er. Eller du vet jo ikke det der og da at det ikke er slik. Ja. Og at du er ikke helt deg selv heller på alle måter. Mm. Så du kan si det er mange sider i møter ved en pasient da, kan du si, som går gjennom hele denne prosessen som jeg gjorde da. Mm. Men du ønsket å ha dette her intervjuet fordi du opplevde også at det var viktig, at det var noe du ønsket å fortelle til folk der ute med. Ja, det er helt riktig. For først og fremst så vil jeg jo som sagt ære, som jeg sier, Helse-Norge. Ja. Men når jeg da i denne tilstanden jeg var, som hverken, altså man kan jo ikke akkurat hvilke tilstand det var, men jeg hadde mange opplevelser der, kan du si. Og jeg kunne beskrive et sted som jeg var på en måte på en sånn venteplass. Det virket som det skulle være en sånn hvitkalket sånn gravplass eller venteplass da. Og der var det en del mennesker, og blant annet så satt jeg der da. Og på det plassen der så var det mange mennesker som bare ble reddet ut uten ved annet enn medisinsk bistand. Det var jo veldig fint å se, men jeg så også at det var sånn at det var folk som måtte gå lengre inn. Mitt inntrykk var at det var de som på en måte ikke klarte seg. Men så var det noen av oss, vi satt der og ventet.
det var ikke så mange av oss, men det var noen av oss. Og det som var, der satt vi, og ikke gikk vi lenger inn, og ikke fikk vi være med ut. Og i da, denne tilstanden som jeg var i da, hverken, jeg vet ikke, altså jeg var jo dopet ned, for å si det sånn, så var det slik at da begynte plutselig jeg å reise meg i min ånd. Og jeg begynte å proklamere Guds ord. Veldig klare bibeltekster. Blant annet, stå opp og gå. Det er enkle bibelsteder. Det var også mer avanserte, som Salme 91. Det var en del ting som ikke jeg normalt har i mitt vokabular, som for eksempel om kalvene som skal ut av båsen på våren, det å ta geten ved hornet, og for geten var Satan, og så var det en del slike forskjellige type bibelsteder, så begynte jeg å erklære disse ordene, og erklære disse ordene, og tale de ut, og jeg kjente en styrke komme over meg, og det var noen der som ble inspirert, slik at de på en måte også ville være med. Og så begynte jeg å se en sånn trapp, hvor jeg da gikk. Men det var ikke lett å gå den trappen. Mm. Jeg måtte fortsatt forkynne og proklamere Guds ord. Altså, rett og slett bare enkle skriftsteder. Så jeg gjorde det, og så kom jeg meg ut. Og den sjette dagen så gjorde jeg jo det. Og så i etterkant, nå husker jeg at jeg ble hentet i en balanse. Det var på intensivavdeling. Det var en pandemi, så ikke kunne Valentina og jeg, som er, Valentina som er kona mi, forberede meg på bibelsteder. Ikke var jeg forberedt på noen ting. Valentina fikk komme dit dagen etter. Fullt utstyr, som de andre. Men altså, der ligger jeg, kan du si, mannen hennes. Så det er ikke akkurat like lett å begynne å kjøre på, men hun kanskje har sagt noen ting. Men i alle fall så kan du si, det hun gjorde i etterkant var at hun inspirerte våre tre døtre til å skrive ned en del bibelsteder og gi noen sånne personlige hilsener. Og så kom de til da intensivavdelingen, og hun ba, kan det ikke være sånn å lese dette over min mann? Han er en gudsmann, han er en hellig mann. Og det gjorde disse sykepleierne. De leste disse bibeltekstene. Fantastisk. Og jeg tror at det, altså, hadde det ikke vært da, altså noen få av oss, vi kan ikke reddes uten ved bønn, uten ved sterk inntreden av proklamasjoner og bønn. Av ordet. Av Guds ord, og bare Guds ord. Han sendte sitt ord og helbredet dem. Det er akkurat det. Ja. Så det er vel egentlig det som var min story da, når du da, eller når jeg ringte deg, at jeg følte det at dette var et så viktig budskap, for det er så lett å på en måte ta ting som en selvfølge. Det er lett for å si at ja, jeg tar det i morgen, jeg tar det i overmorgen. Men det å begynne å mobilisere i dag, for sannelig så er det jo ikke slik at det verste er over. Selv om vi på den ene siden går fra herlighet til herlighet og fra kraft til kraft, så er det sannelig så at det er dager utifra skriftene, ser vi, Salme 91, ser vi jo det her med både sått og pest og mange ting som kommer. Men det skal ikke røre deg om vi er i linje med ham som er tenkt å sitte i hans skygge, være der hvor han er. Ja, men så tenker jeg, og så allikevel så rammer man rammes av det. Altså noen ganger så, ikke sant, så er det som en storm, det er en krig, vi rammer. Men han har lovet, han har sagt at mange av den rettferdige trengsler. Men Herren utfrir han av dem alle. Og da er det jo som så, at det, ikke som du sier, at det, da må vi være forberedt. Og ha Guds ord. Være fylt opp av Guds ord og Guds kraft.
Det er akkurat det, og selvfølgelig så er det jo ikke sånn at ikke vi som lever i troen må alltid bare leve i den tryggheten. Om jeg lever eller dør, så hører jeg Herren til, og våre dager er talt, etc. Så det er jo den andre siden da. Mm. Men det er akkurat det at vi møter på trengsler. Ja. Men han utfrir oss fra dem alle, om vi er i linje med ham. Mm. Det er ikke bare sånn automatisk fordi vi roper Jesus, eller at vi på en måte har et kors, at det er det som skal til. Det er å leve i linje, å leve og bo i hans skygge, som han sier også i den samme salmen. Da. Ja, og jeg tenker jo på dette her, for det er jo mange som sier at det, når vi går hele tiden på møte, søker Gud, leser Guds ord hver dag, ber, så gjør vi oss sterke, ikke sant? Sånn at det, så at han på den onde dagen, ikke sant, blir sterke i Herren og hans veldige kraft, så dere kan holde stand. På den onde dag, står det. Og det er klart at det, i en krig da, så rammes jo alle. Det kommer jo, altså det går over hele stedet hvor det er en krig. Og jeg tenker på dette her med korona, det er jo en krig. Det er jo en krig mot menneskene, det er jo en krig mot oss. Og det er klart, og vi ser jo nå, altså vi ser jo det at kristne og ikke-kristne, de blir rammet alle sammen. Men så er det, hva er det vi har på innsida? Og hva er det vi har rundt oss, ikke sant? Dette er at vi også ber, proklamerer ordet, løfter hverandre opp, og har ordet på innsida. Akkurat det som er, tror jeg, er viktig i disse tider, at man, kan du si, får en ny, kan du si, fornyelse da, i å være i bønnen, og være i ordet, og la det prege våre liv, og i denne sesongen som faktisk det er så mye som foregår. Mm. Ja, Per-Iva, for når du ringte, så sa du også for 10 år siden, så bare hadde du fått noen bibelvers, og noe som Gud hadde vist deg, som du på en måte ikke helt visste hva var til, som du opplevde var til den situasjonen du nå sto i. Ja, det er helt riktig, og det er jo det som også gjorde det så spennende, hele den prosessen da. Det var at jeg da, kan du si, fikk en del bibeltekster for 10 år siden, som på en måte, jeg tenkte, ja, var fine tekster og sånn, men jeg så ikke liksom helt at det passet inn der og da. Og så på en måte nå som jeg var gjennom denne sesongen da, som jeg har vært og er i, så begynte jeg å se sammenhengen, og at det også gikk igjen en del av disse tekstene som jeg da på en måte i forrige sesong fikk, ikke så rekkevidden av. Og så ser jeg at oi, nå passer mye mer av bildet inn, kan du si. Selv om at det sikkert står igjen en del andre fjell og så. Men når de bibelverset, var det noe som hjalp deg å komme igjennom? Var det noe av den, som den historien du fortalte, som du så, at det å gå ut og gå opp trappa, og at det... Ja, det var jo akkurat det, at det går i den samme tråd som disse bibeltekstene som blant annet jeg fikk her. Her er det jo en av mine døtre som skriver, stå opp og gå. God bedring, står det. Så også står det et bibeltekst her, salme 91, som du har vært innom også. Men liksom, man leser salmene, men det er så kraftfullt at man må mer enn bare lese, man må spise Guds ord. Og så er det fullt av kjærlighet da. Ja. Når du får dette her, du fikk dette her inn på, det var det eneste du kunne få besøk av, det var disse tegningene. Ja, dette kom inn på onsdag, og de hang jo på veggen når jeg kom ut av den situasjonen da. Så hang de der i inngangen. Og de ble lest for meg også i etterkant på medisin,
For jeg var jo fortvilet, fordi du har så mye forskjellige greier i deg. Og så var det sykepleier som tok fram disse her og leste alt som sto her, vet du. Og det er klart, når du har noen som ser deg og oppmuntrer deg, så er det fantastisk. Men her er det også da flere av disse bibeltekstene som da jeg hadde fått for 10 år siden, da, uten at jeg helt hadde sett... Liverpool-fan nå. Ja, altså, vi var Manchester United helt til de fikk den logoen sin da. Og da tenkte datteren min at nå er det slutt på det. Ja. Så da gikk vi over til Liverpool da. Og det er jo sterkt, you never walk alone. Ja. Og det var jo så vakkert å gå opp den trappen. Fordi, stå opp, you never walk alone. Så jeg gikk jo ikke alene. Nei. Jeg gikk jo der med Jesus, og jeg gikk der med flere som var med. Så det er jo også, så om du også kjenner noen som er syke, du kan ikke besøke dem. Men lag en tegne, en bildekollasj, et skriv Guds ord, og sende det inn til sykerommet. Ja. Det er jo det er jo fantastisk. Altså, bare det. Ja, altså, hvor styrkende er ikke det? Både det at når du da kommer til deg selv, så ser du tegningene, og du kan lese det som står. Men faktisk så var det sykepleiere som leste disse hilsene over meg. Men jeg tenker på... Det er jo klart, det er jo veldig mange i denne tiden, altså masse mange som er for vaksine, de er mot vaksine, man tenker at det er mange, mange slags forskjellige, det er konspirasjonstanker om at det, ikke sant? Altså, det er en måte å få oss inn og gjøre oss klare til dyrets marked, alle disse tingene. Men jeg tenker på, hva tenker du sånn enkelt i forhold til disse tingene? Altså, jeg må jo si at jeg er veldig glad for at ikke jeg er en konspirasjonsteoretiker, og da kan jeg undervise utifra åpenbaringsboken kapittel 2 om å vie sitt liv til Satans dybder, som noen gjør, som da bytter ut altså alt som har med den hellige ånd å gjøre, alt med Guds kraft, alt med Guds nærvær, så bytter det ut for å alltid ha noe imot noen ting. Det er noe Bibelen faktisk går imot. Og vi ser det veldig en klar advarsel. Jeg var riktig nok en vaksineskeptiker, så jeg hadde ikke tatt noe vaksine. Mm. Men når jeg har vært der på medisin intensiv og medisin 3 oppe i Kongsberg og sett hva folk gjør og hvilke offer de gjør, så tenker jeg at fra denne dagen av så er jeg en som skal ta mine vaksiner. Det er det jeg tenker. Selvfølgelig fordi jeg er en voksen mann. Jeg har fått mine barn, og så videre. Så tenker jeg at hvis man er et voksent menneske og ikke har underliggende grunner for det, så synes jeg vi må løfte litt i lag i denne tida. Løfte i lag for Helse-Norge, rett og slett. Løfte i lag og rett og slett gjøre vår del. Det er det jeg tenker. Jeg vet jo det at når jeg sier det, så får du noen flere som hater meg. Ja. Men det vil jeg nå si, det var det jeg opplevde. Både gjennom der jeg var, i den tilstand. Selvfølgelig var jeg ikke våken, og ikke var jeg død. Men jeg var dopet ned. Men kan du si det jeg så, det jeg opplevde der, det jeg har opplevd på intensivavdelingen, hvordan det står på for folk. Og ellers så tenker jeg at hadde vi vært flere som hadde gjort det, så hadde det trøkket blitt litt lettere for... Og de kan også bli veldig slitne. Når de holder på, for hele tiden så er du akutte syke. Og det blir jo ikke gjort andre operasjoner heller, fordi intensivavdelingen nå er jo stort sett full av koronasyke. Så kanskje har du lyst til å bare be og velsigne dem? Men så, ja, bare gi en bønn og be for Helse-Norge. Ja, kjære far, jeg bare takker deg for
den nåde som er over denne nasjonen her, at vi har et helsevesen som fortsatt fungerer, Herre Fader, og Fader, som vi har sett, som jeg har sett i denne sesongen av nød og elendighet for min del, hvordan de sto opp for meg, far, så vil jeg be om nåde for alle de som er kanskje svært som meg, skeptikere, eller jeg vet ikke om det er så lett å omvende en som er en motstander, men i hvert fall de som har vært skeptiske, så vil jeg be, far, om nåde for de, Herre, at de kan reise seg opp og ta sin del i det å vaksinere seg i denne sesongen. Far, vi bare velsigner Helse-Norge, vi velsigner alle de som setter sine krefter til daglig for å kunne omredde noen, slik som jeg ble reddet. Og jeg fikk en melding her om en som jeg kjenner faktisk, som ligger i respirator, og de sier at medisinsk sett så er det helt umulig for han å komme seg ut av den. Han er en yngre mann enn meg. Mm. Altså, så jeg vil bare velsigne den mannen også, i Jesu navn. At han må høre det ropet. Stå opp! Gå opp! Og at han skal høre i sin ånd og oppleve et medisinsk under i Jesu Kristi navn. Vi takker deg, Fader, for at dette er tiden av mirakler, men det er også tiden av at vi besinner oss, og at ikke vi gir oss til Satans dybder. Jeg har lyst til å lese det bibelstedet, fordi at det er klart at det er ikke alle som er glad for dette ordet, fordi det er et ord som da utfordrer litt, men det er noe med det å rett og slett være en enkel troende som tror på Gud, ber og lever med ham, framfor å bytte ut med all type konspirasjon, hvilket jeg da har opplevd i en sesong. Så Herren bare talte til meg uten at jeg sånn menneskelig sett var informert om dette som står. Men jeg har lyst til å lese det. Det er altså i Johannes åpenbaring kapittel 2 fra vers 18. Det er budskapet til menigheten i Tyatira. Umoral ødelegger. Og skriv til engelen for menigheten i Tyatira. Dette sier Guds sønn, som har øyne som lune ild, og føttene hans er som fin kopper. Jeg vet om dine gjerninger, kjærligheten din, tjenesten din, troen din og tålmodigheten din. Og når det gjelder de gjerningene dine, er de siste flere enn de første. Det er jo en fantastisk hilsen. Mm. Altså, men så kommer det noen ting her fra vers 19. Eller, unnskyld, fra vers 20. Likevel så har jeg noen få ting imot deg, for du tillater kvinnen Jezabel, hun som kaller seg selv profetinne, å lære og forføre mine tjenere til å leve i hor og spise kjøtt som er offret til avguder. Og det, tenker jeg, går litt på dette med at du er imot, og du er imot, og du har konspirasjoner, og du har konspirasjoner. Du har byttet ut det vidunderlige evangeliet, det vidunderlige nærværet du kan ha med Gud. Så har du byttet det imot faktisk da dette å være imot alt mulig. Og så står det, og jeg ga henne tid til å omvende seg fra sitt horeliv, men hun omvendte seg ikke. Se, jeg kaster henne på sykeseng, og dem som lever i utuktig samliv med henne, kaster jeg ut i stor trengsel, hvis de ikke omvender seg fra sine gjerninger. Altså, tenk å bli kastet ut i stor trengsel av Gud, da. Vi snakker jo om at det er faktisk her det Nye Testamentet vi leser i. Og så kommer det videre. Jeg vil utrydde barna hennes ved død, og alle menighetene skal kjenne at jeg er den som ransaker i nyrer og hjerter. Og selvfølgelig er det jo ikke i det fysiske, men det er altså alt vi bygger, alt hva vi tror vi gjør. Altså, for Gud, han gransker nyrene våre og hjertene våre. Det går jo på relasjonen. Mm.
Så jeg tenker, og så kommer det videre her. Jeg må nesten ta det også. Men nå sier jeg til dere og til de andre i Thyatira, så mange som ikke har denne læren, den lære altså, ja, som ikke har kjent Satans dybder, for det er jo det det går på, at de er opptatt av Satan, de er opptatt av antikrist, de er opptatt av konspirasjon. Det er det de er opptatt av. Altså, Bibelen advarer oss mot dette. Ja, jeg tenker at dette her, det står at det, alt vi ikke gjør i tro er synd, står det jo. Ja. Er det Jakob som sier det? Og så står det at uten tro er det umulig å være til behag for Gud. Og da tenker jeg det at det, vi skal ikke frykte for ondt. Og det står også om vi drikker noe dødelig gift, så skal det ikke skade oss. Og jeg tenker at det, altså, for meg i hvert fall, så har jeg i hvert fall blitt sånn at jeg tenker, ok, jeg hadde en sånn, ok, hvis ikke du tar en vaksin, så kommer du heller ikke, så får du ikke mulighet til å leve kanskje det livet du skulle leve. Du blir begrenset, reise, gjøre ting, være med på ting. Og så tenker jeg at du blir også konfrontert da med hensikten i livet ditt. Så tenker jeg, ok, er hensikten min bare å bo oppe i skogen og være der for meg selv? Eller er det det at vi må ut der hvor menneskene er og være der? Og så kjente jeg bare for min egen tid, plutselig så bare reiste seg en tro, og så tenker jeg, nå går jeg, nå tar jeg en vaksine. Jeg har vært igjennom sykdom, men trang en for å gjøre, være med på det vi skulle gjøre. Og da tenker jeg, da har man et valg, og da tenker jeg, Gud, gir du fred? Og så kjente jeg bare en glede og fred ved å ta det valget, for jeg kjente troen reiste seg på innsiden. Så fikk jeg tro, fordi det var for å fullføre også den hensikten som jeg tror Gud også har gitt da. Ikke sant? At vi kan være bevegelige, at vi kan reise, at vi kan gjøre de tingene, og da gjør vi ikke for oss selv, men at vi tar en tro. Dette her er jo ikke, det er jo ikke et intervju egentlig for å være for og mot vaksine, men likevel så synes jeg det er viktig at vi kan snakke om det på TV, fordi det handler jo også om hvordan skal vi komme videre, hva gjør vi, ikke sant? Det er mange som sitter, som du sier, som er skeptiske, fordi de har hørt så veldig mange hvor forferdelig, farlig og sånn denne vaksine er. Og så sitter man kanskje hjemme og er livredd og ikke tør å gjøre noen ting. Og man har kanskje underforliggende sykdommer som gjør at man er kanskje mer, blir enda sykere enn andre hvis man først får det. Så jeg tenker at det er veldig viktig at folk der ute virkelig søker Gud og ber Gud om visdom, at ikke det skal være frykt det de gjør. Om det virkelig kan være å tro da, at man holder over. Man vet jo det at det er mange som står opp, og predikanter, og i USA så står de jo opp og virkelig står imot denne vaksinen. Ja. Ja da, det er jo akkurat det at når du da hører konspirasjon og hører alt dette, og det er jo, så skaper jo det litt sånn tvil i folk, og frykt i folk og sånn. Og på en måte når jeg da, som sagt, jeg er veldig glad for at jeg ikke har vært en vaksinemotstander, da, men jeg har jo vært en skeptiker, sikkert på grunn av at du liksom har følt at... Hører forskjellige ting. Ja, hører litt da. Ja. Så, men når jeg nå var der på sykehuset, så kjente jeg at jeg har lyst til å bidra med mitt i tro. Og akkurat som du nevnte der, altså, om jeg nå... tar en vaksine som har noen effekter, så tenker jeg at det skal ikke skade meg. Og kan du si, når jeg så mye elendighet som jeg gjorde, så tenker jeg at, og bare tenk på meg, altså egentlig så 60 år, og så rett og slett så får jeg disse alvorlige hendelsene av en covid-19 da. Så jeg tenker kanskje at det hadde vært slik at hadde jeg vært fullvaksinert, så hadde jeg kanskje fått en influensa. Og så hadde det vært med det da. Mm. Denne gangen så ble det jo en nær døden opplevelse, hvis man kan si det sånn. Mm. Hvis du da i
i respirator i 6 døgn som jeg har vært, og med så mye du får i deg og sånn, så vil du jo nesten, ja, det er jo fare for at du ikke helt er deg selv når du våkner opp da. Jeg tenker at det er viktig for oss alle å tenke gjennom det en gang til. Amen. Tusen takk for at du delte det du gjorde. Jeg har så lyst til at en liten avslutning med at du går og setter deg ved keyboardet ditt og bare priser Herren litt for oss. Har du lyst til det? Det og kanskje det profeterer ut noe du får på hjertet ditt, om det er noe for året. Ja, vi kan gjøre det. Ja, men da vi tilbake. Vi har også bønnens time nå, og med meg i studio så har jeg fått Veronica Sandaker. Og Veronica, det er sånn glede. Det er sånn, jeg kjenner skikkelig glede ved å ha deg i studio. Det gjør jeg også, Inger. Jeg kjenner gleden bare bobler over, og kanskje det er noen der hjemme som virkelig trenger gleden nå i den tiden vi lever i. Kanskje det er noen som sitter der hjemme som sørger, men gleden i Herren er vår styrke, når vi kan fryde og glede oss midt i omstendigheter, midt i mørke tider, så gir Herren oss ny styrke og kraft. Jeg må bare, før Jan og vi startet Visjon Norge, så var det så gøy å være med Jan på misjonstur. Jeg må bare si det, for jeg kom til å tenke på det. Og da var det virkelig, han hadde virkelig helligåndsmøter, sterke helligåndsmøter i Østeuropa. Og han brukte ofte dette bibelverset, a joyful heart makes a good medicine. Det er sant. Ikke sant? Så bare ta litt medisin. Ja. Amen. Ta den helligånds medisin som bringer glede. Og kanskje det egentlig er budskap i dag. Det er for frustrasjon over korona, vaksine, ikke vaksine, dype tanker, konspirasjon, ikke konspirasjon, dyrets merke, dyrets ikke merke. Det er at Jesus, han elsker oss. Den hellige ånd, amen, han ønsker å fylle oss med glede. Yes. Det står jo at Gud ler i himmelen av sine fiender. Ja. Hvis vi virkelig kan skjønne, så hører vi at han bare ler av alt det som skal skje, av de kommende tider. Det står
tror at den, hvis vi går til Salomos ordspråk 31, så står det om den gode hustru. Det står at hun frykter ikke vinteren, altså hun frykter ikke for den kommende tid. Hun ler av den kommende tid, fordi hun vis, hun klok, hun har kledd sitt hus i skarlagen, hun gjør, altså ikke sant, det ikke noe frykte, hun har det godt, hun har det godt med Gud. Amen, så kanskje vi skal bare begynne å le av alt. Halleluja. Og ikke frykte. Vi jo hans barn, vi kongebarn, vi kongsdøttere. Og jeg tenker at det viktig å også le, selv om man kan gå gjennom vanskeligheter. For det står i Guds ord at vi skal takke han under alle omstendigheter og forhold. For dette hans vilje for oss i Kristus Jesus. Og han skal, jeg bare kom på dette ordet også, at han skal bringe deg til latter fremfor dine fienders øyne. Så du skal le av de kommende tider, som du sa. Jeg skal ikke bringe oss til latter til hånd, men at vi kan le. Ja, vi kan le av fremfor våre fiender. Ja, og det ikke for å gjøre til hån, som du sier, men rett og slett le, fordi at vi vet at vi har vunnet seier med Kristus Jesus, at han allerede har vunnet en seier for oss, og vi vet allerede hva som har blitt lagt frem for oss. Vi vet allerede hva som har blitt profetert over oss gjennom Guds ord, at vi har fremtid og håp. Vi skal ha liv og liv i overflod. Vi kan le av at halleluja, han skal gi oss glede for sorg. Om du gråter, om du har sådd med tårer, så skal du høste med stor glede. Gleden kommer gjennom sorgen. Gleden kommer. Bare vent, så skal du se at han skal fylle deg med en gledens olje når du bare tjener han og løfter ditt blikk opp til han som troens opphavsmann og fullender. Og han vil fylle all din trang. All din trang. I sin herlighet i Kristus Jesus. Amen. Jeg tenker på ofte de verste situasjonene som jeg i livet mitt, det der hvor jeg ikke har bestemt meg. Ja. Det ofte veldig grusomt. Ja. Men jeg har besluttet og bestemt meg for noe. Altså når troen kommer og overtar, for frykt, det lammer oss. Frykt for oss, det blir livet, det lammer oss. Ja. Så ikke vi klarer å gjøre noen ting. Og vi blir kanskje... ikke sant, altså du tenker at ja, men jeg skal gjøre sånn, kommer jeg i den situasjonen, og, ikke sant, og vi opplever forskjellige ting, og så plutselig så fryktens ånd, den så sterk, den lammer oss. Den gjør det. Og så paralyserer den oss, mens troen, den får oss til å handle. Den får oss og det handle. Snakket jeg om til å begynne med her, med Peter, han løp ut av båten og på vei, og er det deg, Jesus, da kom jeg, vet du. Og så var han litt ivrig, og så plutselig så skjønte han at han gikk på vannet. Og så kjente han sikkert vantroen sukk fra de bak seg. Og så ble det for mye for det, og så ramlet han. Men han gikk. Ja. Og jeg tenker på det der, vi må... Det troen. Gud har behag i tro. Mm. Altså uten tro er det umulig å være til behag for Gud. Mm. Og jeg tenker på det at når vi har tro, det også tillit. Det tillit, ja. Mm. Det jo det samme som at vi kan kaste oss ut for... Altså vi skal ikke kaste oss ut for en stup, altså, men vi kan kaste oss ut i ting, ja. Og så vet vi med trygghet at pappa Gud står der og tar oss imot. Det jo sånn som unger gjør noen ganger, vet du. De kaster seg liksom ut og tar meg imot, ja, ikke sant? Ja, og så tar man dem imot... Og det, man jo ikke grusom, vi vet jo at Gud tar oss imot. Han gjør det. Han jo ikke forferdelig. Nei, han en god Gud. Vi kan alltid komme til han med alle ting. Og han vil gi oss styrke, han vil styrke oss. Men det også ofte et valg man må ta når man går gjennom ting. Fordi livet vil komme med mange prøvelser. Men når man går gjennom ting, og man går gjennom perioder av tøffe omstendigheter, så må man ta et valg. Man må ta et bevisst valg om å legge det bak seg og rett og slett korsfeste det med Jesus og bare si at det gamle er forbi, alt har blitt nytt, jeg legger det gamle bak meg, den Veronica eller den Inger, eller uansett hva ditt navn er, den død. Den lever ikke lenger, for den korsfestet, den gravlagt med Kristus Jesus. Så hva som skjedde i gårsdagen, det vil ikke skje i dag eller i morgen. Så du har i dag må du ta et valg om å korsfeste kjødet, korsfeste det du går gjennom, rett og slett, og bare ta og bestemme deg. Jeg tar trosteg, jeg går videre. Jeg vil gå videre med Herren. Ikke la omstendighetene få styre deg, for det det fienden gjør. Han bruker våre følelser, han bruker omstendigheter for å
knekke oss for å få oss til å bli mindre, men vi trenger å ta et steg i tro og tenke at, vet du hva, dette skal ikke få beslutte mitt liv. Dette skal ikke styre meg. Det skal ikke styre min fremtid. Du kan ta et valg i dag om du en økonomisk krise, om du en skilsmissekrise, eller hva enn du går gjennom, så kan du si at dette skal ikke styre meg i dag. Dette skal ikke styre meg i morgen. Dette skal ikke styre meg i fremtiden. Det var i går. I dag er i dag. Så det er så viktig. Og det er et trosteg, at du må sette din lit til Gud, sette din lit til at han skal bære deg gjennom, og at du skal bare få seier i Kristus Jesus. Amen. Amen. Noen sa, Inger, du sier for mye amen. Jeg gjør det, jeg skal innrømme det. Jeg sier amen i tide ute i det, men jeg vet egentlig hva jeg gjør også. For jeg vet hva jeg sier, fordi det betyr la det skje. Ja. Og jeg kan svare, i stedet for å si ja, så fint, liksom, så kan jeg si amen og svare noen med det. Men til mitt forsvar da, som jeg, for mange kirker vi er vant til at vi sier halleluja og amen, det er etter en bønn i forskjellige settinger. Men noe det kanskje de fleste nordmenn ikke vet, det er jo at det, amen på det hebraiske språket. Det betyr la det skje. Så jeg var inne i en sportsforretning inni der, i butikken, og så var det et eller annet jeg sier til henne, og så som ikke hadde noe med det, og hun var, bare sto der og solgte, og så, nei, hun svarte ikke, var ikke meg, hun svarte, og så sier de, amen. Ja. Og jeg bare, sier du det? Ja, hva betyr det? Let it happen. Ja. Og det er et helt vanlig, så spør jeg, ja, det er jo et vanlig hebraisk, så i Israel så går folk rundt og sier amen, amen, og det er fordi at det betyr la det skje, så det er så enkelt, så det er ikke et veldig hellig ord på den måten, halleluja er det, for det er pris, altså pris til, altså, Priset å være Herren. Og det er jo på en måte Herrens navn, så det er jo til Herren. Så når man synger halleluja i en annen setting, så er jo ikke det noe særlig. Men amen, det er la det skje. Så derfor når du sitter og sier, så tenker jeg inni meg, yes, let it happen, liksom, la det skje. Ja. Og så sier jeg amen, og jeg har fått mye kritikk på det, jeg vet det. Og jeg skal prøve å være flinkere, men nå hadde jeg litt forsvarstale. Det er bra å si amen. Det hadde vært verre hvis vi hadde sagt andre ting. Ja. Så det er noe med det, ikke sant? Vi, så, altså, verden skal jo få lov til å bruke banneord og stygge ord og stygge setninger. Men vi som kristne, hvorfor skal ikke vi få lov til å være begeistret og få lov til å anerkjenne at vi er begeistret over noe som Gud gjør? Vi må jo virkelig bruke vårt kristne språk til å ære Gud, tenker jeg. Så hva annet skal vi si hvis ikke vi kan si amen og halleluja? Så hva skal vi da si, ikke sant? Det er noe med det at vi vil bare vise hvor takknemlig vi er til Gud for det han gjør, og at vi ønsker å ære han gjennom Det gjør vi, og nå skal det tikker inn mens vi bare sitter for oss, så ser jeg det bare beveger seg. Så bra. Så har det kommet inn så mange bønnebegjær, og vi skal lese opp noen av dem. Og vi skal se, så vi kan bare få et fokus her, men be for øye nettene lege, at nettene leges, og halspulsåren blir ren. Partner fra Sørlandet ber om farben for høyre arm som har blitt svakere og skjelvende. Be at en blir gammel, lykkelig og frisk og glad. Ja. At sønnen skal bli kvitt autisme, tankekjør og rus. Ja, så vet du, det er Jesus som kan gjøre disse tingene. Det er et møte med Jesus som må til. Og vi kan be om det, at Jesus kommer med sin kraft, men Helligånd og bare møter. Og det her er en sånn, det er mirakelkveld i kveld, for folk trenger mirakler, økonomisk mirakel, øretettet og tinnitus blir borte, alt dette her er ikke noe vi kan gjøre noe med. Vi kan ikke gjøre noe med det, Veronica. Nei. Men vi kan løfte det opp, og så kan vi be troens bønn, og så kan vi være enige, og begge de to er Guds ord, at be så skal du få. Ja. Og så står det at det to blir enige om å be om, det skal de også få. Og så står det troens bønn, skal vi be troens bønn, så skal helbrede den syke. Amen. Så her er det jo mange ting
vi kan gjøre sammen som er Guds ord. Mm. Og så står du sammen med oss også. Amen. Vi vet vi har forbedret med oss, og det er så fantastisk. Da står vi sammen, og så forventer vi at Gud skal gjøre mirakler, at du blir møtt av Jesus sin virkelige, sanne kjærlighet, uansett hva spådommen har vært over livet ditt, uansett hvilken diagnose du har fått, uansett hvilken behandling, uansett hvilken merkelapp som er klistret på deg, så kan Herren bare fjerne det og gjøre deg helt ny på et blunk. Amen. Yes. Plutselig, står det, så kom Jesus. Plutselig så ble det forvandlet, for hans kraft kom og satte i fri. Amen. Ja, det er viktig å ta det også til seg med makt. Og jeg tenker på det akkurat som denne kvinnen med blodsykdom, hun presset seg på. Jeg har hørt mange historier, og jeg vet det ut fra mitt eget liv, at jeg ble desperat. Jeg bare tok et valg, at jeg visste at det er ingenting annet som kan fylle meg, annet enn at jeg får en berøring av Jesus. Og jeg tror det er veldig viktig at man kommer til den plassen i livet sitt, hvor man bare vet at jeg bare må ha en berøring av deg, Jesus. Om ikke jeg får en berøring av deg nå, så dør jeg. Og det har jeg hørt mange som sier, forkynnere, forskjellige tjenestegaver som har sagt at vet du hva, vi presset oss på, vi slapp ikke, vi slutta ikke, vi ropte dag og natt, vi bare gikk inn nesten i en sånn pakt med Gud og sa at vet du hva, jeg må berøre deg, og hvis ikke jeg berører deg så dør jeg, hvis ikke du berører meg så kommer jeg og berører deg. Det er litt den holdningen, og da vil han komme, han vil ikke svikte når du bare tar det, den beslutningen i ditt liv, at du vil presse deg på, og du sier jeg skal ikke gå, jeg skal ikke røre meg uten at du berører meg. Altså det blir en sånn desperat holdning, og da blir du som den kvinnen med blodsykdom som bare presset seg i folkemengden for å få en berøring av Jesus. Og da vil han komme. Han vil gjøre det. Amen. Mm. Han vil jo, det er jo det han vil. Ja. Han bare venter på deg. Han bare venter på deg som sitter der hjemme. Han venter på at du skal ta et valg. For det er nesten litt sånn, nå får jeg et bilde, at det er nesten som å spille sjakk, ikke sant? Du kan ikke forvente. Ikke sant? Når du spiller sjakk, så må du også ta en bevegelse for at det, den andre skal kunne ta en bevegelse. Du må bevege deg. Den er aktiv, så du må gjøre noe. Tro uten handling er død. Så du må handle på din tro. Peter hoppet ut av båten og gikk. Yes. Han måtte gå, de andre ble sittende og fikk ikke oppleve noe mirakel. Mm. Det samme var det som jeg leste om Naaman, syreren, som var spedalsk. Mm. Han dro til Israel, han trodde på det, men han ville at det, profeten skulle stå der og be og messe over den. Men så han ble sur og irritert, for han ble bedt om å bade 7 ganger i Jordanelva. Og han syntes det var møkkete, for han hadde jo så masse klare, rene, vakre vann der han bodde. Ja, ja. Ikke sant? Og så... Men så var det lydighet. Det er nettopp det. Og det er også at det, ja, vi vil gjerne ha det på vår måte. Mm. Vi vil ikke grunnen, jeg tror at grunnen til mange ikke får også, fordi vi vil ikke. Det er nettopp det. De forventer at det skal skje på en spesifikk måte. Ja, at det skal, bønnesvaret skal pakkes inn og komme på den måten de vil. Det ville Naaman også. Dette her ville ikke. Nei. For det var ikke sånn. Han skulle gjøre det dukke seg veldig barnslå, ikke sant? Men det er lydighet. Det er nettopp det. Og så var det han andre, så tenker jeg på han romerske offiseren, som hadde en syk tjener, han sa, bare si du ett ord. Ett ord. Ja. Og Jesus var helt, han var bare helt, wow, for en tro. Jeg har ikke sett hele Israel, har jeg gått rundt, jeg har ikke sett sånn tro i hele Israel som hos deg. Det skjer da som du tror, og i det øyeblikket så ble mannen, tjeneren, ble helbredet i samme stund, står det. Ja. Han bare, på ditt ord, på ett ord, ja, det er nettopp det. Si meg bare ett ord, sa mannen. Ja, men kan vi si det samme? Kan vi ha tro til det? At det gir meg et ord i kveld. Gi meg en veiledning. Gi meg ett ord. Og da må jeg bare si også, det tenkte jeg på liksom med Jan, vet du, når det gjaldt Moldova. Ja. Han kom ut fra radiostudio, så sier han, Gud har sagt Moldova til meg. Hvor er Moldova? Svein, kan du reise? Sven var det. Sven, kan du reise til Moldova? Da hadde han fått ett ord, fordi Jan tok det ordet. Da var det Jesus som sa det. Ikke sant? Og så tok han det ordet, og så er det blitt til tusener på tusener på tusener, og et forvandlet Moldova, og noen som ser at kristne
faktisk gjør noe. Så det med å forvandle Moldova. Fordi han tok imot et ord. Mm. Men du også kan ta imot et ord, men da må du virke på det du får. Amen. Om du kjenner at det ok, jeg skal gi et offer, eller jeg skal brenne de klærne jeg har gått med, fordi jeg uregner, jeg skal kaste de der Buddha-figurene mine, eller de der demoniske bildene jeg har, få dem vekk, uansett om de koster 30-40 tusen kroner. Ja, men putt dem på bålet, lag deg et lite julebål, få det vekk, få rense ut det du har. Hvis du kjenner at de bøkene du har bringer uro, eller musikken du har skikkelig er demonisk, gir deg frykt, uro, angst, og du blir nedfor, kvitt deg med det. Gjør det Gud har sagt. Det er så viktig, og Gud gjør ikke alltid på samme måte, fordi Gud, han virker forskjellig i menneskers liv. Det han har gjort for meg, kanskje ikke det er samme måte han vil berøre deg på, men han gjør det ettersom han er en gentleman, så han ser til mennesker hvor de er i livet og sin vandring, og derfor så er det veldig mange, så jeg tenker at det er veldig mange som forventer et quick fix, altså nesten som en fast food drive-through mirakel, og selvfølgelig skjer det sånne mirakler, men det er noen ganger at Gud også venter på å se din lydighet, venter på å se din tro, venter på å se på din overgivelse. Hvor desperat er du? Hvor mye ønsker du å få gjennombrudd i livet ditt? Du må ta et bevisst valg også å og gå i tro på det som Gud har talt i sitt ord, og også det du har tro for. Så for mange forventer bare at å, jeg skal få et mirakel i fanget. Ja, det skjer mirakler noen ganger på den måten, men noen ganger så må du også gjøre noe. Ikke sant? Så vi tenker at alt skal bare komme enkelt og greit, men det er et offer vi også må offre. Vi også må offre, for han har offret alt for å gitt oss det vi har fått i han. Så derfor så krever det også at vi offrer til han, at vi offrer våre liv, at vi legger det på alteret, at vi offrer gjennom vår tid kanskje, at du kanskje setter av tid. Ja. Du setter deg ned og bare begynner å takke. Ja. Begynner å prise han, begynner å tenke på hva du har å takke for prisen. Det er også noe, det er offer. Lovprisning er faktisk en av de største nøklene til gjennombrudd. Hvis du klarer å lovprise uansett hvordan du har det i din omstendighet, i din situasjon, uansett hvor syk du er, uansett hvor i store smerter du er, altså hvis du begynner å lovprise Herren midt i det, kan jeg love deg at det blir som et velduftende offer fremfor Guds trone, og han vil bevege seg i din midte, for det står søk Guds rike først og hans rettferdighet, og du skal få alt det andre i tillegg. Når du bare sier til Gud, å, jeg vil bare ære deg, jeg ærer deg, jeg tilber deg, jeg opphøyer deg, uansett hvor du er akkurat nå, bare gjør det, bare gå frem for han, ikke for å få noen ting, men bare for å si hvor fantastisk vidunderlig han er, for han er vidunderlig, han er trofast, da skjer det ting. Det er noe med at lenkene våre, de faller av, mens vi tilber og priser han. Det er sant. Jeg tenker liksom mange ganger, når ting liksom ikke funker i tilbedelse eller prisning, så jeg blir så desperat, liksom. Altså, for jeg trenger å være i Guds ord, men jeg trenger også stund hvor jeg virkelig, det er en ånd og tilbedelse, og jeg må bare få tilbedt og bare være innenfor han, for du, jeg kjenner at ting bare løsner, ting faller av, og du bare kjenner at du bare, å Jesus, det er ingen som deg, og ingenting er større enn deg, og så faller alle ting blir borte. Det faller bort. Ting faller av. Og nå tenker du, hvorfor skulle ikke dere lese de bønnebjernene, og så ble dere borte fra det? Men vi sitter faktisk her, og så gir vi deg en nøkkel, og så gir vi deg en nøkkel til, og så gir vi deg en nøkkel. Fordi det er kanskje ikke vår bønn som forløser deg, men det er det ordet som vi sier hvis du tar det til deg. Hvis du vet at, jeg har bare klaget, jeg bare klager. Jeg priser ikke Gud, jeg takker ikke Gud. Ja, men kanskje det er derfor du har det sånn tøft. Kanskje du trenger å snu på det. Du vet, du blir veldig negativ sin når man bare kritiserer og bare ser negativ på ting. Da er man i den dalen, da er man i kritikkens dal. Men hvis du begynner å bare takke og prise deg og se Guds godhet, og amen, og se hvor trofast han er, så vokser troen og tilliten til Gud, og Gud vokser i dine øyne, og alt blir helt fantastisk. Dette kan jeg jo si av egen erfaring, for hvem har ikke vært der
er i kritikken, og man klager og suttring og sånn. Ting blir jo ikke bedre av det. Nei. Det gjør jo ikke det. Nei, og jeg har ofte opplevd også når det har vært vanskelige tider, da, så når jeg har begynt å lovprise, som du sier, da begynner ting å falle. Fordi at det, salvelsen, det bryter åkets bånd. Ja. Og jeg tenker at, tenk deg det, i himmelen så lovpriser de hele tiden. Englene bare lovpriser, himmelen handler bare om lovprisning. Og ikke sant, det er bare en sånn frihet når du begynner å lovprise Herren, komme inn i hans nærvær, komme inn i hans herlighet, så finnes det ingen begrensning for hva han kan gjøre i ditt liv. Det er herligheten som forløser deg. Det er Guds herlighet som setter deg fri. Altså det er salvelsen som setter deg fri. Men hvordan skal du få salvelsen? Jo, det er gjennom lovprisning, det er gjennom tid i lønnkammeret, tid i bønn, i tunger, i lovprisning, tid med den hellige ånd. Det er der kraften ligger, i den hellige ånd. Det er jo når du, det er bare, ikke sant, da bare kjenner man at man blir friere og friere, og da vil jo selvfølgelig det være, altså, det vil være mye enklere å få gjennombrudd da, og forløsning i livet når man bare gjør det. Så ja, selv i økonomisk krise så priser jeg det av Gud. Ja, selv om jeg ser at jeg ikke har penger til det eller det, eller bilen min gikk konkurs og den kollapsa, jeg bare priser deg, ikke sant? Det er noe med det. Og det er som et velduftende salveoffer for Gud. Fordi da kommer troen nå. Da kobler man seg på tro, for da tror man at han er til, og at han er den han er, og man begynner å takke og prise og love han. Og begynner å prise han gjennom offer, gi, og også gi i sånne omstendigheter. Bare begynn å utøs av ditt hjerte til menigheter, til Visjon Norge. Vær med å gi, for at det er noe med det at du løser ut noen ting. Du løser ut et takknemlig hjerte, både gjennom dine gaver, gjennom lovprisning. Ja, og gi, og åpne hjertet sitt, og gi også. At gi tilgivelse, forsoning, alle de tingene. Det er bare komme oss og bare få den vekk, så man kjenner at det fredens Gud virkelig bare kan være der. Jeg bare tenker på en ting før vi går videre. Og det er David. Han hadde et hjerte av tilbedelse, og det var så stort. Jeg tenker på David. Han ble salvet til å være konge. Det var han Gud utvalgte til å få salveoljen fra Samuel. Og jeg tenker at Gud, han ærer virkelig et hjerte av lovprisning. Fordi at det er sånn rent hjerte fremfor Gud, når man bare kan lovprise han. Mm. Så står det at den rena hjerte skal se Gud, står det. Mm. Og det står, ja, og det er jo, også et annet ord, det er jo i bergprekenen, sier Jesus det. Og så står det at, så sier han seg til at uten helliggjørelse skal ingen se Gud. Nei. Så det er noe med å helliggjørelse, det er disse tingene vi må rense oss fra denne verdens ånd, ikke sant? Og bli, altså, å være lydige og gjøre de tingene så hjertet vårt kan bli rent, og jo renere det blir, jo klarere ser vi Gud. Amen, jo herligere blir han. Amen, og jo lettere er det å løpe inn til han, for han, du vet at han er full av kjærlighet, ikke sant? Så han bare, wow, hans, da vet du at hans banner over deg er kjærlighet. Du vet at han vil ikke slå deg, han vil ikke tukte deg og plage deg, eller som Jesus sier, gi deg en orm når du ber om en fisk, ikke sant? Altså, han vil gi deg gode gaver fra sitt gode forholdshus, for i Guds hus, i Guds forholdshus, så er det ikke vonde ting. Det er bare godt. Det er bare godt. Guds rike er full av godhet. Guds rike er full av kjærlighet. Guds rike er full av åndens frukter, og det er kjærlighet, fred, glede, vennlighet, mildhet, tilgivelse, avholdenhet, takknemlighet, saktmodighet. Ja. Og utholdenhet. Ja. Alle disse tingene. Amen. Og da bare vet du at da må du bare kaste en del ting på dør. Få det ut. Get rid of it. Amen. Vi trenger å løse oss fra det. Og da, jo bedre vi har det, jo mer kan vi se Gud. Ja. Og så er det det som betyr noe. Og da får vi kjærlighet til andre mennesker. Da får vi lyst til å gjøre noe for dem. Vi får lyst til å, amen, til å gjøre ting for Gud. Og da blir ting så mye lettere, i stedet for at vi sitter der
Og så sitter vi fast, og så kommer vi ingen steder. Ja, om du kan utholde og ikke komme noen steder. Jeg kan ikke utholde og ikke komme noen steder. Jeg må noen sted. Vi har en hensikt. Vi er født med en hensikt. Og hensikten det er å bygge Guds rike. Absolutt. Amen. Og vi er satt til å gjøre det på forskjellige måter. Så får vi gjøre vår del. Gjøre det som er foran oss. Og når vi bygger Guds hus, så bygger han også vårt. Ja, det er sant. Det er sant. Amen. Yes, det var sterkt. Halleluja. Halleluja. Amen, så bare takker vi deg og priser deg. Ja, vi skal lese, herre. Men før vi bare begynner, så bare takker vi deg for alle de som har sendt bønnebegjæret inn til oss, herre. For vi bare ber, herre, om at du kommer med din ild, herre. Ja, herre. På disse bønnebegjæret, herre. For med din kraft og din ild, herre. Jesus, gjør deg synlig for disse menneskene. Kom med din kraft, herre. Amen. Bryt bånd og lenker, herre. Akkurat nå, herre. Ja. La folk kjenne, herre, din salvelse, din kjærlighet, herre. At ditt ord kommer og løser dem, herre. At det er kraft, herre. Far, Jesu navn, vi bare takker deg, ærer deg. Halleluja. Å, Jesus, far, vi bare priser deg, Jesus. Å, vidunderlig, Jesus, gjør deg synlig for mennesker, herre. La blokader i hodet, tankebygninger som er reist seg mot troen på deg. Festningsverk, herre. La de rase ned akkurat nå, herre. De som reiser seg mot den sanne troen på deg, Gud. Amen, far. Så de liksom har hang-ups, herre, som ikke er av deg, herre. Frykt som ikke er av deg. De tror det er tro, men det er regelrett frykt, herre, for de tør ikke å gjøre noen ting, tør ikke å handle. Jesu blod, renselse, herre. Far, i Jesu navn, far. Halleluja, selv om vi igjen skulle vandre gjennom dødsskyggenes dal, så skal vi ikke frykte for noen ting. Selv ikke der hvor døden møter oss, skal vi frykte for du. Amen. Ståre er med oss. Han er med oss. Amen. Han er med oss. Jeg har lovet alle dager. Amen. Har han lovet å være med? Han har lovet å ikke svikte deg. Han har lovet å ikke gå bort fra deg. Så bare hold deg nær til han. Amen. Hold deg tett inn til han. Om du har kommet bort, ja, men så løp og si, pappa Gud, nå løper jeg inn i dine armer. Jesus, jeg løper inn i dine armer. I Jesu navn, gi meg din fred. La meg se det du ser. La meg glede og fryde meg i deg, i Jesu navn. I Jesu navn, jeg bare blir minnet på at det var akkurat som jeg så også, den Gud som svarer med ild, la han bare komme. Og jeg tror at Gud vil bare forløse sin ild, akkurat som du sa, Inger, her i bønnen, at Gud bare vil forløse sin ild over deg, at han skal brenne, han skal rense ut, han kommer med sin rensende ild. Og han renser ut alt det som ikke er av ham. Han renser ut all ugudelighet. Han renser ut all synd. Han renser ut all smerte. Uansett hva du har vært igjennom. Han renser det ut. Han kommer med sin rensende ild. Sin gjennomtrengende ild. Og han skal virkelig vise seg som Gud i ditt liv. Kvitt deg med alt det annet som er din Gud i ditt liv. Om det har tatt din tid. Kvitt deg med det. Kast det vekk. Brenn det opp. Bli kvittet i Jesu navn. Amen. Amen. Da får vi litt musikk, og så leser vi bønnebegjær helt klart streit etterpå. Halleluja! Kom fram for han med jubelrop. Takk til Herren, for han er god. Amen. Og så sier du takk til Herren, for han er god. Kom fram for han med jubelrop. Så han vil, det er jubel, og da kjenner man når gleden kommer. Og når gleden kommer, så kommer friheten, da kommer håpet. Og da detter også ting av. Men nå skal jeg lese bønnebegjær. Amen. La det skje, altså. Be for uvaksinert ektepar i 40-årene og deres 20-årige sønn som har fått korona. Ja, vi skal be for alle som har fått korona og har det. Be at jula blir koselig og at det lysner med virus. Bønn tinnitus blære som er overaktiv og skaper problemer. Be for mitt barnebarn har ME en annen dom og MS. Be om legedom og for meg legedom fra topp til tå, partner fra Agder. Be at man treffer en kristen, snill kone. Kan dere be for at jeg blir totalt tilberedet fra min ME og mageproblemer? Takk.
han som har dement og handikappet i rullestol, han frelser for broren min, han har hatt hjerneslag, ikke frelser sønnen som avviser meg i sitt liv. Jeg prøver takk og lovprisning i denne tiden, men vil gjerne at dere ber meg. Selvfølgelig skal vi stå med deg. Det er ikke det. Vi skal stå med deg, men det er bare noen nøkler som vi må leve med hver dag. Og hvis ikke vi gjør det, så faller ting sammen. Det gjør det for meg, det gjør det for Veronica, og det gjør det for deg. Så vi har alle disse tingene. Det er som jeg også ser, Johan, han står opp, bare søker Gud, ber, alt er i ordet hver eneste dag. Derfor er han så sterk. Derfor kan han dra lass og byrdene for Visjon Norge. Fordi det står at en vis mann er sterk. En vis kvinne er sterk. Står i Salomos ordspråk. Ja, hva er det som gjør man vis? Jo, visdom er, begynnelsen til visdom er å frykte Herren. Og da er jo mer man leser Guds ord, jo mer frykter man Herren. Og jo større visdom, og større glede. Og da, ikke sant? Det er sant. Og større styrke får man. Bønn. 9 år gammel gutt sliter på skolen. Vil dere be? Ja, vil be for det. Be for kvinner som har så store smerter hele tiden og har angst. Be for ben og legg min har smerter stivet slik at jeg nesten ikke kan gå. Be for meg at armen min vil bli bedre. Å, du har samme navn som mammaen min. Bønn for nakken, ben og mavereflux. Bønn for velsignelse, legedom, beskyttelse og fred i Jesu navn, for Norge, Israel, Albania og Moldova, løsning for eldre kvinner og for utfordringer rundt henne. Dessuten, utbrenning skjer, at det bare koronaviruset brenner ut. Ja, det ja. Amen, altså, det er vi så enige å be om. Be for en gammel, be at å bli gammel, lykkelig, frisk og glad. Ja, det er mulig å være gammel, frisk og glad. Bønn for øye, det hadde jeg lest, skal vi se der. Kan dere be om at Gud fører meg sammen med en livsledsager som kan stå sammen med meg i den tjenesten han har kalt meg til? Et stort savn. Gud velsigne dere. Magesmerter og hjerteflimmer. Er ikke bra, lunger, hjertefeil, hjerteflimmer, knær og mage, økonomien er heller ikke god. Be også at hele slekten skal bli frelst. Har kontakt med en kvinne som har prolaps i ryggen. Må hun bli totalt helbredet for alt som ikke er som det skal. Vår sønn har fått en akutt infeksjonssykdom med høy feber. Ikke korona, har fått antibiotika, men foreløpig ingen effekt. Be at jeg blir helt frisk i kroppen og får reise bort til jorda, om at Gud gjør hjertene myke til noen som ikke har gjort ærlig jobb, at de betaler tilbake alt de skylder meg. Hilsen, partner. Bønn fra innlandet. Jeg har nettopp blitt enke. Be om frelse, tilgivelse for våre barn, om at hate, løgn og bebreidelser tar slutt, om at arveoppgjør er blitt effektuert i Jesu navn. Må Jesus hjelpe oss. Familien er ødelagt. Ja, det er kjempetrist, men Jesus kan det, og mirakelet kan skje. Be om at det som er skjult i mørket åpenbares i lyset, angående min pappa og de stygge meldingene han skrev. Be om at venner er beskyttet fra koronasykdom og ulykke. Be for magen til en kompis. Be for min stesønn, hans kone og barn om å frelse, og at de blir fylt med kjærlighet og tilgivelse, mye hat og uro og bebreidelse blant dem. De ser ikke sine egne feiltrinn, bare andres. Be for vår datter og min mann, 2 sønner, om frelse, forsoning, og at de blir fylt med kjærlighet og tilgivelse. Mye hat, uro og bebreidelse mellom dem. Jesus er eneste redning. Be om at 4 spesielle personer tar kontakt med min datter og hennes familie, og at det oppstår relasjoner med tilgivelse, kjærlighet og godhet. Be om at mine venner får stor glede og velsignelse av kalenderen jeg gir dem, og at de kan styrke vårt vennskap med Guds nærvær og kjærlighet. Kan dere be for meg? Følte meg såret og vanskelig å være tante når jeg ikke får lære tantebarn om Jesus, og de spiller spill som ikke er bra. Be om frelse. Ja, det er jo en utfordring som veldig mange har. Og da må vi be om visdom, altså. Så bare er likevel klare å få være. Da må vi bare få være den kjærligheten. Be om at jeg får besøke min venninne fra Sandnes snart. Be at jeg
at jeg var sammen i dag og stor glede og velsignelse å være sammen med. Be om at jeg har god helse. Tre ufrelste sønner. Tusen takk. Trenger forbønn. Er plaget med vonde tanker. Og så er det siste her fra klokka 8. Kan dere fortsatt be for min datter? Hun er ganske dårlig med høy feber. Og testet positiv for korona forrige uke. Hun har ringt korona, ja. Amen. Så skal vi bare be for de, og så leser du dine etterpå. Ja, det kan vi gjøre. Himmelske far, i Jesu navn, far, du ser de bønnebærer som har kommet her. Det er korona, det er sykdom, det er relasjoner, Herre. Far, det er også noen som trenger visdom i forhold til relasjoner. Hvordan takler ting, Herre, så man ikke mister kontakten. Men, amen, far, så vi bare ber, Herre. Alt du har hørt, vi har bedt om, Herre. Du, Hellige Ånd, du kjenner hver situasjon. Du vet hva hver enkelt trenger. Og nå bare takker vi for at du er den som sendte. Du sender ditt ord, så det er å helbrede dem. Så vi takker deg for at du tar ditt ord og sender det ut nå. Amen. Til hver enkelt, Herre. Et ord som de trenger, Herre. Amen. I Jesu navn, til styrke, til kraft, til utfrielse. Far, Jesu blod over dette koronaviruset. Og vi bare ber nå om at dette andre viruset, at dette kommer og bare sletter ut, Herre. Som slangen som bare biter seg selv og sluker seg selv i halen, Herre. Fordi liksom, amen, det er liksom den ringen er på en måte sluttet, og det er over Jesu navn, for det er sånn at når slangen blir sulten og grådig nok, så blir det sånn at den til slutt biter seg selv i halen, og ikke det er noe annet, Herre. Og la det være sånn med et koronavirus, og far, vi bare Jesu blod over det, Herre. Jesu blod over det, Herre. Jesu dyrebare blod. Og vi ber, far, i Jesu navn, far, om utfrielse fra alle som lider under sykdommen, Herre. Alle som ikke får puste, som er på sykehuset, i respirator, i koma, Herre. Som lider, som sliter, Herre. Far, og som heller ikke blir sunne og friske etter sykdommen, Herre. Far, vi bare ber om at du kommer, Herre, med din ild, Herre, med din ild, Herre, i Jesu navn, Herre. Far, og vi bare ber også, Herre, far, om at mennesker, Herre, som ikke vil høre om deg, Herre, at de bare plutselig snur om, Herre. Amen, at det bare blir en åpenhet, Herre, blant de fleste, Herre, til å høre om Jesus, og at de faktisk selv skal bare begynne å lengte etter å høre om Jesus. Amen. Amen. Ja, her er det også kommet inn masse på telefonene. Jeg får begynne å lese litt da. Fra Trøndelag, be for datteren vår, har lymfekreft, tar cellegift, og så må ha blodoverføring. Nordmøre, be for et par som vil skilles, har tre barn, be om at alt blir til det beste. Og så er det Fredrikstad, be for ei god venninne som er 80 år, har kreft i skjelettet, og nå har hun fått infeksjon i ørene. Ifra Bergen, be for meg, min familie, min venninne, Israel, jøden i Norge, og for min økonomi, en jente jeg er glad i. Og så er det fra Nord-Norge, be for et kjærestepar, har hatt korona, nå etter at de har fått de har hatt problemer med hjertet. Jeg er slapp og dårlig. Akershus, innringer, har dårlig hørsel, mageproblemer, be også for barna mine at de skal bli frelst. Og så er det fra Svene, sønnen min, som er lagt inn på psykiatrisk avdeling, at han skal bli frisk. Her er det fra Viken, en far og en familie som har influensa, at de skal bli friske til jul. Og så er det fra Lyngdal, mye vondt i magen. Gratangen, der er det hodet, hører dårlig, sover dårlig, blodårer utvidet, har også problemer i hodet. Her står det Nord-Norge, be for meg at jeg blir frisk til Julia. Jeg har brukket anklen, har vært på sykehuset i 5 uker, be om at jeg kommer hjem. Fra Nordvågen, skal vi se her. Det var be for meg, plages med søvn, full helbredelse. Og så var det Nordland, be for meg, plages med søvn. Når jeg våkner om natta, får jeg ikke sove og har smerter i brystet og noe med fordøyelsen. Vestlandet, be for hodet mitt, har en betennelse i blodårene. Harstad, min sønn har psykisk lidelse, savner mye og spiser mye søtt. Be om at Gud sender de rette menneskene til han, ja. Østlandet, innringer, be om helse, frelse for meg og min familie og alt som er vondt, at det skal bli borte. Farsund, pappa, har frykt, uro, angst over lengre tid.
Det er fra Bergen. Fått symptomer på covid, har muskel- og magesmerter, bremmanger, søvn. Skal vi se, B for han, har vært utenfor en ulykke. Her er Svorsksmo. Be om at Gud beskytter meg og familien mot koronasykdom. Fra Oslo, smerter i høyre fot. Legg klarer nesten ikke å gå. Laukvik skal opereres for hofter i morgen. Kan dere be? Og rysta, vondt i ryggen, kan ikke bevege meg. Og så var det her en anonym, økonomisk vanskelig situasjon, at det blir en god løsning. Gud vet, Arendal, datter og svigersønn, be for ekteskapet. Det har blitt veldig vanskelig på grunn av økonomisk situasjon. Og sist her sånn, fra Nord-Norge, be for sønn, 54 år, som har falt på isen, har mye vondt i hodet, be for barnebarn, har ADHD, og mye annet da. Så ja, det er det. Amen. Løft dem opp. Ja. Takk, Jesus. Jeg vet ikke om det. Ja, bare, ja. Du kan bare, ja. Amen. Takk, Jesus. Halleluja. Takk og lov. Vi bare lovpriser deg, Jesus, for alle disse her, Herre Jesus. Jeg bare takker og priser deg, Jesus, for at du sendte ditt ord, og du helbredet dem for alle deres sykdommer, Herre. Du var vel kjent med sykdom og smerte, Herre. Du bar vår smerte, du bar vår sykdom på Golgata kors, Herre. Jeg bare takker og priser deg for at ved dine sår så har disse menneskene fått legedom i navnet Jesus. Jeg bare takker og priser deg for at du gikk over alt og helbredet alle de som var plaget av djevelen og hans demoner, og du gikk rundt og helbredet alle de som var syke, og du gjør det samme i dag, Herre, for du er den samme i går, i dag, til evig tid. Jeg takker deg for at den samme kraft som er her i studio i kveld, er den samme kraft som er der i de tusenvis av hjem i kveld, og jeg bare lovpriser deg for at den levende, sanne Guds sønn skal komme og berøre deg til ånd, til sjel, til legeme. Jeg bare befaler at du sykdomsånd som sitter av hodesmerter, migrene, migreneanfall, epilepsianfall, gå i navnet Jesus. Du sykdomsånd som har satt seg i nyrer og lever og mageproblemer, i navnet Jesus. Jeg bare befaler deg ut i Jesu navn. Jeg bare takker og priser deg for du sykdomsånd som har satt seg i øyne og i rygg og knær, muskel, smerter i Jesu navn. Ut med deg. Ut med deg i Jesu navn. Ha. Yes, halleluja. Du sykdoms- og ånd, og depresjonens ånd, og angstens ånd. Jeg befaler deg ut ifra de som er bundet i Jesu navn. Amen. Jesus, får vi bare prise deg, Jesus. Halleluja. Får vi bare lov, Herre, ta for at du kommer, Herre. Amen, far, og bare stille stormer, ja, her i mennesker, til menneskers liv også, Herre. Takk og lov. Stiller denne angsten for korona, Herre. Ja. Far, i Jesu navn, og angsten for vaksine og angst, Herre. Far, i Jesu navn, far, vi bare ber, Herre, om at de kan få se også deg, Herre. Amen, i Jesu navn, far. Vi bare priser deg og takker deg og lover deg. Ja. Amen. Jeg bare kjenner på slutten her, så jeg tenker, for vi har jo hatt Riva som har snakket om dette med korona, at han ville ta vaksine. Vi vet det er mange som er imot vaksine. Men vi er for, altså, jeg ble jo ikke gravid når jeg gifta meg med Jan. Nei. Og jeg ba om det og sånn, og jeg, ikke sant, altså, og det gikk 5 år, og for hvert år, og jeg tror liksom, og Jan han ba morgen og kveld etter hvert som liksom tida gikk da, de to siste årene, altså, fra liksom kanskje fra, det hadde gått 3 år, da skjønte vi at det liksom ikke, og sånn, og jeg gikk til sykehus, og jeg på en måte sier hans, kanskje vi skal ta prøverør, og jeg tenkte aldri i livet, liksom, jeg kjente liksom noe stolt reiste seg inni meg, for at Gud kunne bare gjøre det. At det kunne Gud gjøre altså, ikke sant? At han kunne, ja, han kan fri oss fra korona, han kunne fri meg, kunne gjøre meg gravid. Jeg ble ikke gravid, og det gikk fortsatt ikke, ikke sant? Og Jan sa, amen, han bare proklamerte morgen og kveld at Inger er gravid. Og jeg måtte gå til legen, og sånn, og da måtte jeg ta en sånn der, ikke sant, sånn, ja, et eller annet sånn, med sånn livmortappet, og så fjerne det, og jeg var livredd for det. Og jeg tenkte at da tar de alt, så jeg aldri blir gravid. Og så fant jeg en lege som jeg trodde på, da, og så gjorde jeg dette her, og da skjønte jeg jo at jeg hadde jo ikke hatt tro for å ikke gjøre det, jeg hadde hatt frykt for å gjøre det.
Og så, ikke sant, for at du skal kunne ta prøver, så må du ha gjort disse tingene, for ellers er det en celleforandring, og da kan du ikke gjøre det. Nei. Så, ikke sant, og Jan trodde Gud, og jeg måtte bare ydmyke meg. Det ble ikke sånn, jeg ble ikke gravid på naturlig måte. Nei. Og så bare tok vi prøverør, og jeg ble gravid første. Og det var jo det som var gøy, det var jo at det skjedde den 24. mars 2003. Mm. På formiddagen var vi på morgen, dro vi inn der. Mm. Da var det liksom, da hadde jeg gått på hva heter det, hormoner og sånn lenge, og da skjedde det. Halleluja. Så jeg fikk det ikke på min måte, og noen ganger så tenker jeg, ja, men ikke sant, altså, fordi vi... Altså, ikke sant? Jeg tenkte, korona kommer ikke min vei, jeg er Jesu blod. Altså, og det har vi jo sett, og vi ser flere og flere. Altså, det er ikke bare ikke-kristne og kristne, men det når oss. Og da, jeg ønsker at du også som hører på, som Kåde sa, vi tvinger ingen, og det er ikke noe tvang, og jeg ser ikke på det, men det er viktig at du tenker, er du, for det at den sykdommen, altså når det viruset kommer, jeg mener, jeg har aldri vært så syk i hele mitt liv, jeg havnet på sykehus i 2 dager, og jeg tror det var forbønnen som også dro meg ut, fordi alle på en måte fikk høre at da var liksom en ting, at du var syk, men i det øyeblikket du kom på sykehus, så begynner folk å be ekstra for deg. Og jeg tenker også på Ronde Fyltvedt Johansen, som kom med 300 C og fikk ikke noe behandling, men dagen etterpå fikk jeg engang surstraff, og dagen etterpå så var det bare snudd. Og det var jo ned også, så det snudde. Ja. Men så det er klart, vi må be for hverandre, vi må holde hverandre opp. Ja. Men det kan være at du kanskje, det kanskje er smart å ta en vaksine, at det er kanskje en måte Gud ønsker å beskytte oss, fordi dette her, det feier over. Og det jeg bare har sett i løpet av høsten er jo at det egentlig bare, det kommer, det når de fleste. Ja. Det bare når de fleste. Ja. Vi ser du har jo vært syk også. Ja, vi ser jo også store, det var jo en stor profet i Amerika som døde nylig, og han i Daystar, ikke sant, som også døde nylig. Det er jo mennesker som har vært store generaler for Gud, som har sterk tro til Gud. Ja, var imot vaksinen. Ja, som egentlig var imot vaksinen. Og det samme, ikke sant? Jeg ble jo også veldig syk. Jeg ble mye sykere enn det jeg hadde forestilt meg. Selv om ikke jeg kom på sykehus, så vil jeg si bare fordi jeg har vært astmatiker som barn. Jeg vokste jo av med astmaen i voksen eller litt større alder. Men likevel så er det at hvis du har hatt latent et eller annet fra barndomsalder av, så blir man ofte mye sykere enn mange andre. Og man vet ikke hvem, vet ikke hva det treffer. Nei. Så ta et alvorlig valg, be til Gud og si, Gud, kan du vise meg? Ikke sitte og søk på Google og på YouTube og på alle mulige ting ved å finne svaret. Gå til Gud, gå til Guds ord, gå på kne, gå i bønn, spør hva du skal gjøre. For det er, vi trenger også være beskyttet, for det er veldig vondt å høre alle de som havner på sykehus og i respirator, og det er forferdelig, og det er jo på en måte at man svever vel om liv og død, da. Og det hadde kanskje ikke vært nødvendig, for de ser ut som at når man er stort sett vaksinert, så hjelper det mot å bli... De blir noen ganger syke, de vaksinerte også, men det ser ut som ikke de blir så syke som de andre. Så jeg bare tenker på det, for mange av oss, vi har tenkt at det kommer ikke min vei. Ikke sant? Og det har vi også gjort her. Men så er det akkurat sånn, det bare blåser over. Men ikke hør på hva jeg sier, ikke hva Veronica ikke vil sa, men altså, hør, men ta dine avgjørelser. Altså, ta og søk Gud, hvordan du skal være beskyttet, og vær åpen i hjertet ditt, så at ikke du utsetter deg for ting. Amen. For kanskje er det også, kanskje er det en laga for å beskytte oss, selv om den heller ikke er perfekt. Så amen. Og så vær sammen med Herren, søk han, ikke la frykt stoppe deg. Nei, det tenker jeg også. Søk Gud på det, hva som er riktig for deg. Søk Guds ord. Søk Guds ord. Og kjenn hva som gir fred og glede. Amen. Gud velsigne deg. Ha en god nattsøvn. Takk for at du var med, Veronica. Takk. Amen. Og amen. Herren velsigne deg og bevare deg. Herren la sitt ansikt lyse over deg, være deg nådig og gi deg fred. Amen.